Stortingets møte er lovlig satt. Fra Arbeiderpartiets stortingsgruppe foreligger søknad om permisjon for representanten Jone Blikra i tiden fra med 5. til med 9. mai for å delta som valgobservatør for Europarådets parlamentariske forsamling Skopje Nord-Makedonia. Denne søknaden foreslås behandlet straks innvilget, anses vedtatt. Vararepresentanten Tone Berge Hansen foreslås innkalt for å møte i Stortinget i dagene 7. og 8. mai. Det anses også vedtatt. Representanten Grunde Almeland framsetter et representantforslag. Det er deg, Grunde Almeland. Ja, vær så god. Vi kan hjelpe til her, bare kom opp. Ja. Ja, president, da har jeg gleden av å sette frem et representantforslag på vegne av Guri Melby, Abid Raja og meg selv om å gi flere muligheter til og mer kunnskap om konsekvenser av fleksibel skolestart. Takk. Representanten Kjell Ingolf Ropstad fremsetter representantforslag. Ropstad, vær så god. Gode president, på vegne av representantene Olaug Bollestad, Astrid Byrknes og meg selv, så er jeg gleden av å sette frem et representantforslag om skolens undervisning om kjønn. Takk. Forslaget vil behandle på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de sakene opphørt på endret dagsorden nummer 76. Sak 1 innstill fra kommunal- og forvaltningskomiteen om representantforslag fra stortingsrepresentantene Erlend Wiborg og Dagfinn Henrik Olsen om fullfinansiering av statlig påførte utgifter til kommunene. Innstilling 272 S 2023-2024, jamført dokument 870 S 2023-2024. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik. 3 minutter til partigruppe, 3 minutter medlem av regjeringen. Videre vil innfordelte taltid blitt anvendt til 5 replikker med svar etter innlegg fra medlem av regjeringen, og de som må tegne seg på tallisten utover den fordelte taltid, får en taltid på inntil 3 minutter. Første taler er Lene Vågslid for sakens ordfører. Vågslid, vær så god. Takk for det, president. Jeg holder innlegget i stand for Terje Sørvik, som da er saksordfører. Komiteen har mottatt ett skriftlig høringsinnspill til denne saken, som er et forslag fra Fremskrittspartiet om å fullfinansiere statlige påførte utgifter til kommunene. Og det er et flertall i komiteen bestående av Arbeiderpartiet, Høyre, Senterpartiet, SV og Rødt, som ikke støtter forslaget fra Fremskrittspartiet. President, vi vet at asylankomstene er preget av store svingninger som krever evnen til å raskt kunne oppskalere mottakskapasiteten. Og staten er forpliktet etter loven og internasjonale forpliktelser til å gi asylsøkere et tilbud om innkvartering. President, Justis- og beredskapsdepartementet stiller i dag tydelige krav til UDI om dialog med potensielle vertskommuner, og UDI skal også sørge for at kapasitetsutfordringer i vertskommunene blir tatt med i vurderingen av lokalisering av mottak. Så jeg har lyst til å si, president, at jeg er kjent med at det nok har variert litt. I høst god denne dialogen har vært med alle vertskommuner i alle tilfeller, i en situasjon der det har vært nødvendig å etablere nye mottak i et høyt tempo og et stort omfang. Men det er viktig, president, at det blir kommunisert godt med kommunene i forkant av etableringer. Vi vet at dette samspillet er avgjørende for at det skal gange så bra som råd i alle kommuner som skal etablere mottak. Arbeiderpartiet og Senterpartiet er imidlertid imot at en skal ha en vetorett for kommuner mot å etablere asylmottak. Dette vil kunne begrense statens beredskapsevne for å sikre at alle som kommer får et innkvarteringstilbud. I verste fall, president, så kan det føre til fare for liv og helse. Så, president, er jeg glad for at statsråden vil vurdere om det er behov for endringer når det gjelder kostnadsdekning for vertskommunene. Vi er jo klare ved at det for enkelte kommuner har vært større kostnader knyttet til dette enn tidligere. Og når departementet nå har gitt beregningsutvalget oppdrag med å kartlegge disse utgiftene for 2023, vil vi få en bedre oversikt i de faktiske utgiftene kommunene har, og kan fylle opp med eventuelle tiltak ut fra dette. I tillegg vil jeg avslutte med, president, at det har vært helt nødvendig og riktig av Arbeiderpartiet og Senterpartiet i regjering å gjennomføre flere grep for å få ankomstene til Norge på et mer bærekraftig nivå. Vi ser nå at det har hatt effekt og at ankomstene har gått ned. Takk. Neste taler er Maria Holm Lenseth. Lenseth.
Takk, president. La meg starte med å takke representantene fra FRP for å ta opp en viktig problemstilling, og selv om vi ikke slutter oss til forslagene her i dag, så er vi også enige med forslagsstillerne i at regjeringen må være tydeligere i sin støtte til kommunene, som nå står i den største flyktningkrisen vi har opplevd siden 2. verdenskrig. Akkurat nå så står vi i en situasjon der IMDi har bedt kommunene om å bosette omtrent 37 000 flyktninger i år, som er omtrent det samme nivået som UDI også anslår at det kommer til å komme i år. Samtidig har vi et statsbudsjett hvor regningen er tatt for omtrent 25 000 flyktninger totalt sett, og det gjør også at kommunene har veldig lite forutsigbarhet i hvordan de skal klare å håndtere situasjonen fremover. Det vises jo også tydelig hvis vi ser også på svarene fra kommunene på anmodningene fra IMDi. Godt ut i året så ser vi også at kommunene har gitt beskjed om at de kan bosette i overkant av 27 000. Det er også gode 10 000 færre enn hva anmodningen er på. Det er bekymringsfullt, det krever nye tiltak, og det er bekymringsfullt at regjeringen ikke gjør mer, men heller fjerner for eksempel tilskudd til utleieboliger, som er noe av det kommunene varsler at de har det største behovet for. Det er det stikk motsatte av det kommunene trenger nå. I tillegg så mener Høyre at det trengs også mer støtte til norskopplæring, digital og fleksibel. Kommunene må også følge opp det ansvaret de har for å gi et godt arbeidsrettet introduksjonsprogram, slik at flere også kan komme seg raskere ut i jobb enn hva vi ser at de gjør i dag. Så, president, har jeg lyst til å gi noen korte kommentarer til selve forslagene som er fremme også fra FRP her i dag. For det første så er det veldig viktig at vertskommunetilskuddet er på et nivå slik at de svarer også til kostnader som kommunene har ved asylmottak, men det skal også dekke de gjennomsnittlige kostnadene en kommune har knyttet til helse, barnevern og annet i forbindelse med drift av mottak i kommunene. Det er regjeringen som også har ansvar for å se til at vertskommunetilskuddet er på et nivå som også dekker de gjennomsnittlige kostnadene, sånn som Stortinget også behandler i de årlige statsbudsjettene, og vi finner at regjeringen kommer tilbake i forbindelse med det. Så til det andre, det å ha et asylmottak i en kommune, det krever naturlig nok mye av kommunen det gjelder. Derfor så er det, selv om det er et statlig ansvar å drive mottaket, også viktig at kommunene er med på laget og har et ord med i laget når man skal bestemme hvor mottaket skal plasseres, hvis vi skal lykkes også med de høye ankomstene. Selv om utgangspunktet er at et asylmottak skal etableres etter dialog med kommunen, så må også staten ha beredskap for å etablere asylmottak i en kommune, dersom situasjonen tilsier det, og derfor så stemmer vi mot en sånn vetorett som FRP foreslår i dag. Takk. Nyborg. Fiber. President, det er lett for denne sal å vedta mottak av flyktninger eller ha en naiv asylpolitikk. For her på Stortinget er det kun snakk om et tall på papir, men for kommunene som faktisk skal bosette flyktningene, eller være en vertskommune for et asylmottak, er situasjonen annerledes. De merker realitetene. Det er de som sitter med alle de reelle kostnadene. Det er de som må prioritere ned andre viktige velferdstjenester for eventuelt å finansiere kostnadene dette medfører. Og det er også de som merker konsekvensene mest av en eventuelt mislykket integreringspolitikk, altså er de som får byrden og noen av utfordringene. Det er grunnen til at Fremskrittspartiet har fremmet dette representantforslaget. Og det er ikke sånn at det bare er Fremskrittspartiet som mener dette, men Stortinget har blitt bedt om av Nordland Fylkesting, et flertall der, deriblandt flere av partiene her i dag, som nå kommer til å stemme imot sine partifeller. For Nordland Fylkesting er bekymret for kostnadene det medfører for kommunene å være vertskommune for asylmottak. Det ser vi også KS har påpekt tidligere, og da må vi ta dette på alvor. De to forslagene til Fremskrittspartiet handler da det ene om å gi kommunene en vetorett i etablering av asylmottak.
Skal man få til god integrering, skal man få til at kommunene er en god vertskommune ved etablering av asylmottak, da er det viktig at det skjer i et godt samspill, og at man da faktisk lytter til kommunene om de mener at de har kapasitet til det. Og det er derfor det burde være en selvfølge at vi lytter til de lokale folkevalgte som faktisk har skoen på og kjenner sin kommune best. Derfor burde det være en selvfølge at vi gir kommunene det avgjørende ordet ved etablering av asylmottak. Det andre er at hvis man først skal pålegge en kommune å ha asylmottak i en kommune, da burde det også være en selvfølge at staten som pålegger kommunene å være vertskommune, da også tar kostnadene, sånn at ikke de da skyves over på innbyggerne i kommunen. Så med det, president, tar jeg opp forslagene Fremskrittspartiet er en del av. Ja, forslagene tatt opp. Neste taler er Birgitte Oline Kjærstad. President, først vil jeg understreke hvor viktig jobb kommunene gjør og har gjort med å ta imot flyktninger. Mange kommuner er dyktige og får mye ut av ressursene. Og jeg har møtt flere ordførere som også har snakket om det positive som er fylt med det å ta imot flyktninger, selv om det er krevende når tallet øker brått slik det er gjort med etter Ukraina-krigen. Og dette har vi veldig stor forståelse for, og dette er noe som må følges opp i budsjettprosessene. President, SV er helt enig med forslagsstillerne at det er viktig at kommunen og fylke får dekket de ekstra kostnaderne det medfører å ta imot og huse asylsøkere og flyktninger. Men vi støtter ikke en vetorett. Øka flyktningestrømmer er en av mange grunner til at vi har foreslått i flere budsjettrunder at for fylke og kommune at de skal få øka rammene sine. Og også i vårt alternativbudsjett i fjor. I høringen til integreringsmeldingen var KS tydelig på at det er særlig fylkeskommunen sin kommunale tjeneste som er underfinansiert, med tanke på mottaket fordrivende fra Ukraina. Her i dette forslaget er det bare snakk om kommunene. Finansiering av budsjettsaker, som jeg får se da, om FRP er like ivrige til å få en kostnadsdekning for mottak av flyktninger i sitt forslag til alternativ revidert budsjett om en måneds tid. Det er budsjettrundene en underdekning i tilfellet må håndteres. President, flyktninger på mottak vil ha behov for kommunal og fylkeskommunal tjeneste, både helsetjeneste, opplæring, skolegang og skolegang for barn og unge. Vi er helt enige i at det må være et mål å ha en så god dialog som mulig med kommunene og utlendingsmyndighetene i prosessen med å opprette asylmottak. President, det er selvsagt viktig at det er forsvarlige økonomiske rammer for drift av asylmottak, og helst hadde vi sett at det var flere kommunale mottak eller asylmottak drevne av ideelle organisasjoner med god kompetanse på arbeidet. De får fremme oss, vi sammen med Rødt, et eget forslag om det i denne saken. President, som statsråden gjør greie for i sitt svarbrev, så stiller departementet allerede i dag krav om at utfordringer i kapasitet til vertskommunene sitt tjenestetilbud skal takes med i vurderingene UDI skal gjøre i anbudsprosessene. At dette ikke kan skje før etter anbudsprosessene på grunn av lov om anskaffelse er ikke ideelt. Men president, kanskje burde det også forventes at de tilbyderne som planlegger asylmottaket i kommunen har en god dialog med kommunen. Tilbyderne har et soleklart ansvar for å oppfylle kvalitetskravene i driftsavtalen, og de er således indirekte avhengige av kommunen og fylkeskommunen i sin tilrettelegging. Så president, noe av dialog og planleggingsansvar må også ligge her. Med dette så teker jeg opp forslaget som SV er en del. Forslaget tatt opp. Neste taler er Tobias Drevland Lund. Lund.
Tusen takk for det, president. På to år har norske kommuner bosatt over 70 000 flyktninger, og prognosene viser tydelig at vi må forberede oss på å ta imot og bosette enda flere. Og solidaritet, det koster, men det har heldigvis ikke vært mangel på solidaritet i kommune-Norge og blant norske befolkninger. Viljen til å bidra er fremdeles høy, og det skal vi være veldig stolte av som samfunn. Men nå vel inn i det tredje året etter Russlands folkerettsstridige og brutale krig mot Ukraina, begynner norske kommuner å merke at både økonomien og tjenestetilbudet er under press. Rødt støtter derfor forslaget om at regjeringen fremmer forslag for Stortinget om en kompensasjonsordning for å dekke alle ekstra kostnader som kommunene får ved å være vertskommune for asylmottak. En slik ordning vil kunne lette noe av den økonomiske byrden kommunene nå opplever, slik at de fremdeles kan opprettholde det tjenestetilbudet de skal tilby overfor øvrige innbyggere. Og det er også viktig for den videre solidariteten overfor det ukrainske folket at man fullt ut kompenserer de ekstra kostnadene som kommune-Norge nå har, president. I tillegg, president, en annen sak er at de fleste asylmottak som har blitt opprettet siden februar 2022, de driftes av kommersielle velferdsprofitører som prioriterer å øke sin egen profitt, snarere enn tilbud til beboerne på mottaket. Og det er få kommunale eller ideelle aktører, slik som står her nå, som klarer å konkurrere med de kommersielle på pris uten at det går på bekostning av kvaliteten på tilbudet til de som skal bo der. Rødt mener at derfor må man legge om anbudsprosessen og tildeling av kontrakter fra UDI for drift av asylmottak, slik at det legges bedre til rette for ideelle og kommunale driftsoperatører for fremtiden. Dette burde vi ha lært mye av, president, fra forrige gang vi stod i en flyktningkrise, men dessverre så viser det seg at man ikke har lært så veldig mye likevel. Så, president, med det så viser jeg til de forslagene Rødt er en del av. Neste taler er statsråd Emilie Mehl. Statsråd Mehl. President, vi opplever et historisk høyt asylankomstnivå i Norge, og jeg er veldig imponert over den jobben som kommuner har gjort og gjør som vertskommuner for asylmottak, og også i bosettingsarbeidet. Og for at det ikke skal bli for krevende fremover, har regjeringen gjort flere tiltak for best mulig håndtering av det store antallet ukrainere som kommer nå, og for å bidra til at antallet kommer mer ned på et likt nivå med de andre nordiske landene rundt oss. Og så skal vi likevel fortsatt stille opp for ukrainske fordrevne som trenger hjelp. Jeg har stor forståelse også for at kommuner ønsker å bestemme om de skal være vertskommune for et asylmottak. Men vi er nødt til å kunne gi et innkvarteringstilbud til asylsøkere som har behov for det. Og hvis vi skal klare det, også i perioder med høye ankomster, så kan ikke kommunene ha vetorett med hensyn til om de skal ha et asylmottak i sin kommune. President, når det gjelder utgiftsdekning for kommunene, så mener jeg vi må vente på resultatet av kartleggingen før vi konkluderer. Rapporten fra kartleggingen med endelige resultater og analyse skal etter planen forelegge i løpet av 2024, og på bakgrunn av dette så vil jeg eventuelt vurdere endringer i tilskuddsordninger under Justisdepartementet. Så har jeg også stor forståelse for forslaget fra SV og Rødt om å legge bedre til rette for ideelle og kommunale driftsoperatører. Til det så vil jeg si at UDI har en føring om å tilstrebe en god og hensiktsmessig balanse mellom kommunale, ideelle og private driftsoperatører. Og så er det sånn at lov og forskrift om offentlige anskaffelser og annet relevant regelverk legger føringer på arbeidet med å opprette mottak. I tillegg er det flere andre hensyn å ta, som beredskap og god ressursutnyttelse. Og det betyr at jeg ikke vil gå videre med de forslagene som er satt frem. Takk. Åpner opp for replikkordskiftet. Første replikk stilles av representanten Erlend Wiborg. Wiborg, vær så god. President, jeg hører statsråden si hun vil vente på gjennomgangen før man finner ut om dette egentlig er et problem. Men statsrådens partifeller i Nordland Fylkesting har vedtatt at de ønsker at storting og regjering sørger for at staten kompenserer for alle ekstra kostnader for kommunene når de er en vertskommune for mottak.
De sier også i samme uttalelse at konsekvensen av den politikken regjeringen fører i dag kan være at barn ikke får oppfølgingen de trenger i skolen, ventetidene ved fastlegekontoret øker, eldreomsorgen blir dårligere, på grunn av at kommunene ikke blir kompensert for de merkostnadene. Så mitt spørsmål, president, tar statsrådens lokal- og fylkespolitikere feil? President, for å være sikker på hvor mye utgifter vi skal dekke, så må vi også ha oversikt over de utgiftene. Så vi gjør en kartlegging for å få helt klarhet i hva som er kommunenes faktiske nettoutgifter. At vi får et så riktig bilde som mulig på de faktiske kommuneutgiftene har, på de utgiftene som vertskommunetilskuddet er ment å dekke. Helse, barnevern, tolk og administrasjon i forbindelse med opprettelse og drift av mottak i kommunen. President, de som faktisk har skoen på, altså lokal- og fylkespolitikerne, er jo klare på at dette kostnadene ikke dekkes fullt ut, og det er også godt dokumentert. Det kan man gå inn og se på KOSTRA-tallene blant annet. Men president, eksakt hvor mye man skal få har jeg forståelse for at statsråden ikke kan svare på her og nå. Men det Fremskrittspartiet inviterer Stortinget til å slå fast, det er at utgiftene skal dekkes. Så får man finne ut hvor stor de er. Men hva, president, er utfordringen for statsråden med å si at alle merkostnadene kommunene har som vertskommune for et asylmottak skal dekkes? Statsråd. President, det er ulike utgifter som finansieres under ulike tilskuddsordninger. Det kan være sånn at dette ser ulikt ut i de forskjellige kommunene. Det er viktig for oss å få en god oversikt over hva som er de faktiske utgiftene til kommunene. Nettopp sånn at vi har mulighet til å gjøre eventuelle endringer der hvor det er en underdekning som kan slå ut feil for enkelte kommuner. Neste replikk stilles av representanten Birgit Oline Kjærstad. Kjærstad, vær så god. President, kommunen er grunnmuren i velferdstjenestene våre, også for flyktninger og asylsøkere som oppholder seg i kommunene. Kan du, og jeg er glad for det at statsråden sier at det her blir gjort et arbeid for å kalibrere dette. Kan du utgive mer hva som blir gjort og hva slags tilbakemeldinger er det departementet får om graden av underfinansiering av tjenester knyttet til flyktninger, store flyktninger mot strømmer som er kommet siste året? Statsråd. President, vi har jo, vi står jo i en veldig krevende flyktningssituasjon. Vi har, som jeg sa i innlegget mitt, det høyeste ankomstene i nyere tid. Og det er mange kommuner som har tatt en stor belastning av det. Vi har både store og små kommuner som har vertskap for asylmottak. Det kan være forskjellig hvordan de innretter sine offentlige tjenester, hva slags belastning det har på øvrig budsjett. Og det er jo viktig for regjeringen at vi har et godt kunnskapsgrunnlag for å vite hvordan belastningen med mottak påvirker den enkelte kommune. Derfor ønsker vi å gjøre en kartlegging. Jeg vet at det er mange kommuner som er opptatt av hvordan det å ta imot flyktninger kan påvirke andre tjenester de skal levere til sine egne innbyggere, for eksempel. Det er kanskje den tilbakemeldingen for oftest. Og det er en del av grunnen til at vi gjør dette nå. Replikkordskiftet er avsluttet. Går vi videre på tallisten. Neste tall er Dagfinn Henrik Olsen. Olsen. President, ja, undertegnet er en av medforslagsstillerne på dette representantforslaget, og undertegnet er fra den landsdelen hvor at uttalelsen ble vedtatt i fylkestinget. Og utgangspunktet for den uttalelsen er jo det at svært mange kommuner opplever de problemene nært på seg. Og de kommunene da som opplever disse roper jo et varsko over at det går utover resterende tjenestetilbudet i kommunen når man opplever slike kostnadsøkninger som man får fordi at man ikke får alle utgiftene dekket. Og så er det jo også slik at mange partier forfekter jo et standpunkt, også Senterpartiet, om vedtak nærmest mulig folk. Og da tenker jo jeg at det mest fornuftige må jo være å
lytte til lokaldemokratiet. Det er jo det absolutt det som er nærmest folket. Og de kjenner skoen best. Mange av disse kommunene også som har ropt varsk, og de er faktisk ROBEK-kommuner og står på ROBEK-lista og opplever enkelte av dem også at kanskje den prosessen med å komme seg ut av ROBEK-lista blir forskyvet med 1 til 2 år, fordi at man får uforutsette utgifter som man ikke har rett og slett mulighet til å dekke inn selv. Og det er jo utgangspunktet, så jeg synes det er rett og slett trist, fordi at alle har vi jo ambisjoner om å hjelpe når det er et behov for å hjelpe. Men hvis det da skal bli en debatt i lokalsamfunnet hvorvidt at det går utover det resterende tjenestetilbudet, og at man da får en debatt som tilsier at man ikke skal ha døra åpen for å hjelpe de som har behov for det, så synes jeg det er trist. Og det er jo det som må være hovedelementet i dette, det er å sørge for at man ikke har det som utgangspunkt at en kommune velger å si nei på grunn av økonomiske situasjon. Så jeg tenker at det er trist at man rett og slett ikke velger. Så jeg vel nå enda å si at det er fornuftig å faktisk få en sak på som legger til rette for at man kompenserer dette. Og det er jo det vi ber om. Vi sier jo ikke det at vi har løsninger på det hele, men vi ber jo rett og slett om å få en sak på det. Så den som jeg forventer på at vi skal komme ned i vårt alternative budsjett, ja, så kan vi ikke gjøre det, med mindre vi ikke vet heller de faktiske kostnader. Takk. Neste taler er Lene Vågslid, som har sakens ordfører. For så. Det var feil. Og for i sak, da. Vågslid. Takk for det, president. Jeg synes at opposisjonen bør lytte til det som blir sagt fra statsråden. For både statsråden og i mitt innlegg så sa vi jo veldig tydelig at den skal se på kostnadene som ligger for inneværende år og vurdere kostnadene på nytt. Og så klarer jeg ikke la være å påpeke et faktum. Når Fremskrittspartiet viser til høyt lokalpolitikere i Nordland fylkeskommune mener, så bør jeg jo se til høyt FRP gjør i sitt alternative budsjett. Jeg tror fylkespolitikerne i Nordland hadde vært svært misfornøyd hvis Fremskrittspartiets alternative statsbudsjett hadde blitt vedtatt, for da hadde vi kuttet 1 milliard kroner i fylkeskommunene. Og Birgit Oline Kjærstad fra SV har jo rett i høyt blant annet KS påpekte på høringen på integreringsmeldingen høsten tjenester som kanskje ser ut å være dårligast finansiert, som bør jo feie litt for egen dør, før den tøffer seg veldig fra talestolen når den leverer slike type alternative statsbudsjett. Ingen flere har bedt om ord, og dermed debatten i sak 1 avsluttet. Sak 2. Innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om representantforslag fra stortingsrepresentantene Birgit Oline Kjærstad og Ingvild Wetrhus Thorsvik om tilbakekall av oppholdstillatelse og statsborgerskap. Innstilling 277S 2023-2024, jf. Dokument 877S 2023-2024. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik. 3 minutter til hver partigruppe og 3 minutter til medlem av regjeringen. Videre vil det, innenfor den fordelte taltid, blitt anledning til 5 replikker med svar etter innlegg fra medlem av regjeringen. Hvis man må tegne seg på tallet som utover fordelt taltid, får en taltid på inntil 3 minutter. Første tal er Tobias Drevland Lund, som er sakens ordfører. Lund, vær så god. Takk for det, president. La meg starte med å takke resten av komiteen og komiteråden for samarbeidet under behandlingen av denne saken. I dette representantforslaget fra SV og Venstre ble det fremmet 6 ulike forslag. Komiteens tilrådning i dag fremmes av Arbeiderpartiet, Høyre, Senterpartiet og Fremskrittspartiet, mens komiteens mindretall består av SV og Rødt. Og med det så vil jeg ta fatt på Rødts syn på saken og regne med at de andre partiene redegjør godt for sine egne syn. President William Shakespeare, han skrev på starten av 1600-tallet at noe er råttent i det danske riket i sitt berømte skuespill Hamlet. Og godeste Shakespeare kunne like gjerne skrevet noe er råttent i det norske riket om han hadde fulgt med på norsk utlendingspolitikk. For noe er råttent når en stat bruker enorme ressurser på åpne saker om tilbakekall av statsborgerskap eller oppholdstillatelse mot borgere for noe de gjorde eller sa galt da de kom for 10, 15, 20 eller 30 år siden. Det er noe som er råttent når en stat forventer at en mindreårig skal angi sin egen mor når de kom til landet, og som nå straffer både mor og datter over 19 år etterpå, som vi kan lese om i NRK i dag, nemlig saken til Sarina. Og det er noe som er alvorlig galt når norske utlendingsmyndigheter mener at en gravid tobarnsmor med mann i Norge og jobb godt integrert har bodd der i over 12 år, skal dra tilbake til Pakistan, et land hun ikke er fra, og risikere å bli sendt videre til Afghanistan. Dette er altså da tobarnsmora, den gravide tobarnsmora, Rukshana, som har måttet forlate Norge, president.
Og noe er feil når godt integrerte borgere, som de jeg nevner, som er viktige for sitt lokalmiljø, betaler sin skatt med glede, har skapt gode og trygge liv her i Norge, skal frata statsborgerskap eller oppholdstillatelse for brudd på utlendingsloven eller statsborgerskapsloven så lenge etter at det som eventuelt er feil har skjedd. Men slik er tilstanden i det norske riket, president. Og siden 2017 har det blitt gitt klare politiske føringer til UDI om at de skal prioritere tilbakekallssaker, at det skal brukes ressurser på å grave i gamle saker. Og siden 2017 har mer enn 5500 mennesker mistet sitt statsborgerskap eller sin oppholdstillatelse, og slike tilbakekallssaker åpnes ofte for mistanke som hverken trenger å være godt begrunnet eller som har noen nedre terskel. President, jeg mener dette er veldig, veldig rar praksis. I øvrig justispolitikk i dette landet så er det foreldelsesfrist for en hel rekke kriminelle gjerninger, men da ikke når det kommer til brudd på utlendingsloven eller statsborgerskapsloven. Det burde man gjøre noe med nå, president. Og med det så fremmer jeg de forslagene som Rødt er en del av, og viser også til en del andre løse forslag, og så skal jeg redegjøre mer for det senere. Hvem er forslagene tatt? Neste taler er Marion Lønseth. Takk, president. Norge har et ansvar for å gi beskyttelse til mennesker som er på flukt. Vi skal ha en streng, men rettferdig innvandringspolitikk med en rettssikker og så rask avklaring av både identitet og om man får opphold som mulig. I dag så bruker utlendingsmyndighetene mye tid på å få klarlagt identitet til personer som søker beskyttelse i Norge. Ofte så kommer personer uten papirer, og alt for ofte er det også eksempler på personer som oppgir uriktige opplysninger om egen identitet for å få opphold i Norge. Det er viktig at det også får konsekvenser for oppholdsstatus om man gir uriktige opplysninger om en egen identitet i Norge. Det aller beste vil være om de her uriktige opplysningene blir avdekket så tidlig som mulig, men det er også eksempler på saker hvor brudd på utlendingsloven først kommer til syne senere etter at en person har oppholdt seg i Norge over tid. Da vil også personen som regel også ha gjentatt uriktige opplysninger til norske myndigheter flere ganger, og noen ganger så er det også eksempler på personer som opererer med flere ulike identiteter, som også kan utgjøre en sikkerhetsrisiko. Derfor så mener Høyre at en absolutt foreldelsesfrist mot tilbakekall ikke er et riktig tiltak. For å fange opp helt urimelige utslag av at man har gitt uriktige opplysninger til norske myndigheter over lengre tid, så sørget for eksempel Høyre, med flertall med mange andre partier i denne salen, for at det ble innført en forholdsmessighetsvurdering ved spørsmålet om tilbakekall av statsborgerskap. Personer som ikke har statsborgerskap i Norge vil ha en svakere tilknytning til landet, og da er det også viktig å understreke at i de sakene så må også hensynet til barns beste ivaretas, sånn som er et grunnleggende prinsipp også i Norge. En absolutt saksbehandlingsfrist, sånn som det også er tatt opp i saken her, vil heller ikke ta opp i seg at det kan være ulik kompleksitet i ulike saker som gjør at det er behov for å bruke lengre eller kortere tid på et spørsmål om tilbakekall, og derfor så støtter heller ikke Høyre et forslag om det. President, det er helt nødvendig at utlendingsmyndighetene sørger for at det regelverket vi har vedtatt her i Stortinget faktisk også blir fulgt, om vi skal klare å opprettholde tilliten til asylsystemet på sikt. Skal vi gi beskyttelse til dem som har et behov for det, så er det også viktig at vi ikke åpner for at personer som ikke har behov for beskyttelse her, fordi at de har gitt uriktige opplysninger om egen identitet, får bli værende i Norge, og at det ikke har noen konsekvenser å bryte utlendingsloven. Om vi ikke har et effektivt system for at regelverket vi har vedtatt følges, risikerer vi at vi undergraver hele asylsystemet på sikt. Neste taler er Katrine Kleveland. Kleveland. President, vi skal ha en rettferdig asylpolitikk. Og rettferdighet innebærer også strenge krav til de som søker asyl, at de må være ærlige om sin identitet og andre faktiske forhold.
Det må til skal vi ivareta asylinstituttet og en rettferdig praksis. Regjeringspartiene mener derfor at tilbakekall skal være en reaksjonsform ved misbruk av asylinstituttet, dersom vilkårene for tilbakekall er oppfylt. President, Senterpartiet og Arbeiderpartiet vil påpeke at dersom det tilbakekalles oppholdstillatelse, så må det vurderes om det er grunnlag for å gi ny tillatelse av beskyttelsesbehov eller sterke menneskelige hensyn eller særlig tilknytning til riket. Altså, kan det gis oppholdstillatelse dersom vilkårene er oppfylt, selv om vilkårene for tilbakekall er oppfylt? President, forslag om foreldelsesfrist på tilbakekall av oppholdstillatelse og statsborgerskap har vært til behandling her i Stortinget før. Og jeg har stor sympati for at lang saksbehandlingstid i tilbakekallstaker og tilbakekall etter mange års opphold har store menneskelige konsekvenser og er en stor påkjenning for den enkelte. Det forventer jeg at utlendingsforvaltningen arbeider for å unngå. Samtidig er det viktig at vi kjenner identiteten til de som får statsborgerskap. De vil være uheldig dersom en person som motarbeider korrekt avklaring av egen identitet får beholde norsk statsborgerskap på uriktig grunnlag og uriktig identitet. Det støtter ikke opp under en rettferdig asylpolitikk. Samtidig vil jeg igjen presisere at det er nødvendig med en rask og effektiv saksbehandling som ivaretar rettssikkerheten og unngår at folks liv blir satt på vent, særlig saker der barn er involvert. Avslutningsvis, president, vil jeg si at jeg er glad for at Stortinget i 2019 fjernet den såkalte arvesynden, og at statsborgerskap som hovedregel ikke kan tilbakekalles som følge av feil foreldre eller besteforeldre har gjort. Neste taler er Erlend Wiborg. Wiborg. President, jeg kan begynne med at Fremskrittspartiet kommer til å stemme imot også de løse forslagene her i dag. 110 millioner mennesker er på flukt i verden. Alle kan ikke komme til Europa eller Norge. Og den største trusselen vi har mot asylsystemet, det er folk som jukser og prøver å skaffe seg opphold i Norge uten at de har behov for det. For president, det er sånn at for hver person som jukser, så opptar man plassen til en annen person som har et reelt behov for beskyttelse. Og da må man stille seg spørsmålet, hvem er det man da prioriterer? Den personen som har jukset seg til opphold som en ikke har behov for? Eller skal man prioritere den personen som er på flukt fra kuler, krutt og forfølgelse? Så er det noen, president, som sier at vi bør innføre en foreldelsesfrist, sånn at det er greit å jukse, bare du klarer å holde det skjult lenge nok. Men president, det blir en helt feil sammenligning når noen blander opp mot straffeloven for øvrig. For det er ikke sånn at det er en straff å miste noe du aldri skulle hatt. På samme måte som hvis noen begår et tyveri, stjeler en bil, og det blir avdekket mange år etter, så må du gi fra deg den bilen du aldri skulle hatt. Det er ikke straffen. Straffen kommer som en helt egen sak. Så president, de forslagene som er fremmet her i dag, det vil sørge for at de som har et reelt behov for beskyttelse, i mindre grad vil få det, og man vil belønne og legge til rette og oppfordre for personer som ønsker å jukse for å få opphold i Norge, og det vil Fremskrittspartiet advare sterkt imot. Det er ikke bra for Norge, og det er i hvert fall ikke bra for de menneskene som da ikke får plass, på grunn av at noen som har jukset opptar den plassen de selv skulle hatt. Neste taler er Birgit Oline Kjærstad.
Kjærstad. President, det er selvsagt ikke slik at alle som kommer til Norge og søker asyl har rett på flyktningestatus og opphold i Norge. SV mener også at vi skal ha en god og rask handsaming av asylsaker, der en sikrer at det er de som har rett på vern etter utlendingsloven og flyktningekonvensjonen som får opphold i Norge. Men vi mener det gjenger noen grenser for når tilbakekall av oppholdstillatelse og statsborgerskap kan opprettes, og vi trenger innramming av kjønnsutøvinga. Derfor har vi fremmet denne saken. Filen skal falle tiltalte til gode, heter det i norsk strafferett. Vi har foreldelse på straffbare forhold i Norge, men i asylsaken er bevisbyrden lagt på asylsøkeren, og vi har en klagehandsaming i UNE uten kontradiksjon. Dette gir mange høve svak rettssikkerhet for asylsøkere. Etter 2015 er moraliseringen og mistenkeliggjøringen av asylsøkere vårt mer fremtredende i den politiske debatten, synes en fersk doktoravhandling disputert i mars. Saken til Mahad Mahamud fra Somalia, som ble utvist ved dom i 2019, er et godt eksempel. UDI påstod at han var fra Djibouti, at han hadde oppgitt feil identitet, og la til grunn at han hadde en død manns identitet, og han ble utvist ved dom. Denne saken er et grelt eksempel på hvor ille det kan gå når såkalt innvandringspolitiske hensyn og mistenksomhet trumfer fakta. Nå har Mahad fått asyl i Frankrike, og Norge har fått refs fra franske myndigheter for ikke å ha ivaretatt ikke hans grunnleggende rett til vern. Dette er en svært alvorlig sak. President, at noen ikke greier å skaffe fram dokumentert ID fra landet de kom fra, for lenge siden, betyr ikke automatisk at personene misbrukt asylinstituttet. Det kan være vanskelig å skaffe fram dokumentasjon for svake stater med mye konflikt og dårlige system for registrering. President, vi mener at når en sak er vår handsam av UDI og UNE, og det er gitt oppholdsløyve, og til og med statsborgerskap, så bør det være tungtvegende grunner for å kunne åpne en tilbakekallssak. Derfor foreslår SV at skjønnsutøvingen må rammes inn med mer konkrete krav til hva som kan utløse en sak, og hva som skal vurderes. Vi mener at det må innføres både en saksbehandlingsfrist i slike saker, og en foreldelsesfrist på 10 år for tilbakekallssaker. President, vi ønsker at mennesker med lovlig opphold i Norge skal bidra til samfunnet, lære seg norsk og forsørge seg selv. Da kan ikke vi ha det slik at folk som har fått asyl i Norge og opphold aldri skal kunne kjenne seg trygge. Det må være forholdsmessighet i reaksjonene. Mange gjennomlevde store traumer på flukt for å berge livet, og slike mennesker trenger førseilige saksprosesser og trygghet. President, derfor har vi fremmet denne saken, og jeg tek opp våre forslag, og vi støtter også de løse forslagene i denne saken. Neste taler er Ingvild Wetrhus Thorsvik. Thorsvik. Takk, president. Statsborgerskap og oppholdstillatelse utgjør et helt grunnleggende trygghet for den enkelte. Og ja, loven den åpner for å frata mennesket statsborgerskapet sitt, oppholdstillatelsen sin, i gitte tilfelle. Men det betyr likevel ikke at det er riktig å gjøre det i alle saker der hvor det er juridisk mulig. Når en person har levd i Norge i 19 år og nærmest over natten blir sendt til et land de opplever selv og har lite tilknytning til, en person som har etablert et liv, en familie og en karriere her, og tilbaketrekkingen skjer på bakgrunn av uriktige opplysninger som omsorgspersoner har gitt mens vedkommende var barn, da er det grunn til å spørre seg om ikke det burde ha vært lagt større vekt på menneskelige hensyn i disse sakene. Sånn er situasjonen for Sarina. Akkurat nå så sitter hun på et fly til Kasakhstan etter 19 år i Norge. Og vi behandler ikke Sarina sin sak her i dag, men situasjonen hennes eksemplifiserer at dette er en praksis vi ikke bør fortsette med. Selv om tilbakekallsbestemmelsen er en kan- og ikke en skal-bestemmelse, så framgår det ikke av ordlyden til utlendingsloven på oppholdstillatelse. En forholdsmessighetsvurdering vil tillate myndighetene å vurdere hver enkelt sak med en mer nyansert tilnærming,
og ved å innføre en momentliste for vurderingstemaet vil det for forvaltningen også bli enklere og større sannsynlig at man i hensyn tar individuelle forhold som kan være viktige. Videre, i samsvar med helt grunnleggende rettsstatsprinsippet om individualisert rettferdighet, så burde en sånn vurdering også reflektere prinsippet om at ingen skal straffes for andres handlinger. Og derfor bør man som den klare hovedregel ikke tilbakekalle oppholdstillatelse eller statsborgerskap der uriktige opplysninger ble gitt av omsorgsperson da man selv var barn. Det er flere representanter her i dag som snakker om rettferdighet, at noen ikke kan jukse på bekostning av andre, men barn skal ikke betale prisen for foreldre sine handlinger. For mange så betyr det at man hele livet kan sitte og leve med risikoen for at oppholdstillatelse og statsborgerskap kan trekkes tilbake. NOAS har utgitt en rapport som viser hvor skadelig det kan være for den enkelte, at til tross for at man er godt integrert i samfunnet, i arbeidslivet, har stiftet familie, så kan man når som helst bli sendt ut av landet av utlendingsmyndighetene. Derfor så bør det også innføres en foreldelsesfrist. Venstres forslag i saken er allerede tatt opp. Neste taler er Lan Marie Noen Berg. Berg. President, aller først så vil jeg takke SV og Venstre for et veldig viktig representantforslag. For hva er egentlig et rettferdig asylsystem? Jeg tør påstå at det systemet vi har på ingen måte er rettferdig. Det er kanskje det vi kan kalle flaks at dette representantskapet kommer opp til behandling i Stortinget akkurat i dag. Eller, det er jo egentlig bare flaks dersom det kan få regjeringspartiene og justisministeren til å snu i en sak som der hvor vi begår en urett mot en person som har fått lov til å bo i Norge i 19 år. For selv om vi ikke behandler Sarina sin sak her i dag, så er det tankevekkende at mens vi behandler denne saken, så sitter hun på et fly på vei ut av Norge og til Kasakhstan, et land hun ikke har vært i på 19 år. Sarina kom til Norge som 13-åring i 2005, og hun har bodd her siden. Hun har gått på skolen her, hun har fått venner her, hun har tatt utdanningen sin her, hun har fått jobb her, og samboer, hun er godt integrert og bidrar til samfunnet. Og samtidig som politikere snakker på ut- og innpust om at vi må få flere barn i Norge som kan bidra, så kaster vi altså henne ut. Hun blir kastet ut av landet fordi hun ikke meldte fra til myndighetene da hun var 18 år gammel om at hennes foreldre hadde oppgitt feil opplysninger om hvor hun var fra da hun kom hit som barn. For det første, i hvilke andre deler av rettssystemet lar vi mennesker bli straffet for foreldrene sine feiltrinn? Og for det andre, det norske systemet forventet altså at Sarina det øyeblikket hun fylte 18 skulle angi sin egen mor. Og for det tredje, sammen med moren så blir nå Sarina kastet ut fordi de sammen bestemte seg for å gå til myndighetene for å fortelle sannheten. Så da lønner det seg ikke å lyve, og det skal det jo ikke, men det lønner seg jo heller ikke å si sannheten heller. Det er noe rivruskende galt med systemet vårt, og vi støtter alle de 6 forslagene som er fremmet, og står også sammen med flere partier nå bak flere løse forslag. Det kunne vært en gyllen mulighet i dag til å stå opp for grunnleggende rettigheter og at folk ikke skal bli kastet ut på grunn av sine foreldres feil. Vi må slutte med det, og det er på overtid at vi endrer reglene. Neste taler er statsråd Emilie Mehl. Statsråd Mehl. President, å kunne tilbakekalle tillatelser gitt på uriktig grunnlag er viktig.
for å signalisere at vi ikke godtar misbruk av asylsystemet. Representantene foreslår blant annet å lovfeste en forholdsmessighetsvurdering i utlendingslovens paragraf 63. Relevante hensyn under en forholdsmessighetsvurdering blir i dag vurdert etter lovens paragraf 38. Men dersom en forholdsmessighet tas inn i paragraf 63, mister vi i realiteten muligheten til å reagere på misbruk. En følbar reaksjon, som jeg mener vi bør beholde, er nettopp at botiden for permanent opphold må opparbeides på nytt dersom det gis en ny tillatelse etter paragraf 38. President, jeg ser heller ikke noe behov for å innføre en momentliste for hva som skal vurderes ved tilbakekall av oppholdstillatelser. Lov eller forskrift vil uansett aldri kunne være uttømmende. UDI og UNE må vurdere i hver enkelt sak hvilken vekt ulike relevante hensyn skal tillegges. I april 2022 stemte Stortinget imot å innføre foreldelsesfrist i statsborgerskapssaker. I tilbakekallssaker etter utlendingsloven vil botiden normalt være kortere, og det er da mindre grunn til å ha en slik frist. En absolutt frist kan forhindre tilbakekall i alvorlige saker. Forvaltningsloven foreskriver dessuten at alle saker skal avgjøres uten ugrunnet opphold. Et annet forslag er en saksbehandlingsfrist på 15 måneder i tilbakekallssaker. Tidligere bestemmelser om dette ble opphevet i 2016. UDI har nå lange saksbehandlingstider og store restanser i flere sakstyper på grunn av høye asylankomster de siste årene. Og forslaget er derfor problematisk. Jeg ønsker ikke å innføre en slik frist. Videre ønskes en høyere terskel for å opprette en tilbakekallssak. Det er UDI som ut fra nye opplysninger eller tips må vurdere når sak skal opprettes. Terskel for å opprette sak er høyere i dag enn tidligere, og UDI skal i henhold til tildelingsbrevet særlig rette innsatsen mot de alvorligste sakene. Det siste forslaget går ut på å øke rettshjelpen i tilbakekallssaker. NOU 2020:5, likhet for loven, inneholder forslag til endringer i utlendingssaker. Utredningen er omfattende, og departementet må bruke noe tid på å vurdere forslagene, og det er med andre ord for tidlig å konkludere med hensyn til om det vil bli foreslått å øke rettshjelpen i tilbakekallssaker. Det åpner opp for replikkordskiftet. Første replikk stilles av representanten Marion Lønseth. Lønseth, vær så. Takk for det. Jeg tror statsråden er helt enig i at det aller beste det er at vi får avklart identitet og oppholdsgrunnlag så fort som mulig når folk kommer til Norge, så at man også kan slippe denne risikoen med tilbakekallstaker senere. Det tror jeg nok alle i salen her også er helt enige om at man ønsker å prøve å unngå. Det som jeg opplever som en utfordring nå, det er jo at det er mange som venter for eksempel en stund når de sitter på asylmottak på å få gjennomført asylintervju. Og det at man ikke kommer raskt nok i gang med å fortelle både hvem man er, og at UDI har muligheten til å få bedre klarhet til hvem det er som faktisk er søker asyl i Norge, kan også føre til at det er folk som blir boende lenger i Norge enn hva de egentlig burde hvis de ikke har krav på opphold her. Så mitt spørsmål til statsråden er egentlig hva justisministeren vil gjøre for å få opp kapasiteten i UDI for å ta de her asylintervjuene også i samarbeid med politiet. Statsråd. President, jeg synes det er gode refleksjoner, og gjennom tiden, spesielt etter krigen i Ukraina brøt ut, så har jo det å klare å ha tilstrekkelig kapasitet i UDI for å håndtere den situasjonen sammen med politiet vært krevende, men jeg opplever også at vi har loset oss forløpig godt igjennom den tiden. Underveis har det jo vært ulike praktiske spørsmål som politiet og utlendingsmyndighetene har tatt stilling til, blant annet hvor mye informasjon skal man registrere opp mot hensynet til effektivitet. Det blir mer faglige vurderinger som det ikke er riktig av meg å gå inn i. For regjeringens side så følger vi med på ressursbehovet og vurderer justeringer av det i budsjettprosessene som normalt er. Neste replikk stilles av representanten Birgitte Oline Kjærstad. Kjærstad, vær så god. President, vi forslår ikke at den skal fjerne muligheter til å gjøre tilbakekall, men vi vil ramme det inn. En nylig avgitt doktoravhandling og rapporten tilbakekall av NOAS blir det dokumentert at de store menneskelige omkostningene av å få opprettet et tilbakekallssak mot seg, og ikke minst gjeng det hardt utover ungene, når foreldre blir utrygge for fremtiden.
Svært mange av disse sakene enda med fornyet oppholdsløyve, men selve prosessen utsetter mennesker for store belastninger. President, mener statsråden at det er rett å bruke store ressurser på å ettergå gamle saker der folk er godt integrert når det er køer av nye asylsaker som trenger rask avklaring? President, det er ikke opp til meg å vurdere hvordan de ulike sakene prioriteres, men ja, jeg mener det er riktig å bruke ressurser på å ettergå saker hvor det kan være gitt oppholdstillatelse eller statsborgerskap på uriktig grunnlag. For det må være sånn at hvis man har fremsatt feil opplysninger eller på annen måte ikke har grunnlag for den tillatelse man har, så må det også være en risiko for at man mister den. President, i mange av de sakene som har gått i rettsvesenet og der en har gått grundig til inn i forvaltningen sin saksbehandling, så er det også, kommer det godt fram at det er en del av disse sakene som er uriktige opplysninger, ofte grunnlag i misforståelser, i tolking og forskjellige sånne ting som egentlig forklarer mye bedre hvorfor det ble feil i saksbehandlingen. Og jeg lurer på, president, mener statsråden at ikke behov for å styrke rettssikkerheten og få mer mulighet for å kunne forklare seg disse sakene slik at det får avdekt disse misforståingene så ikke folk blir sett i vanskelig livssituasjon på et sviktende grunnlag? President, jeg har tillit til at det systemet vi har nå fungerer godt. Neste replikk stiller seg representanten Tobias Drevland Lund. President, mitt spørsmål er ganske enkelt, også siden foregående tale var inne på noe av det samme som jeg kunne også spurt om. Men mitt spørsmål er, mener statsråden at en mindreårig skal angi sin egen mor i det man kommer til Norge? Og mener statsråden at det i neste rekke er riktig å straffe denne personen som i etterkant prøver å løse opp i situasjonen, legge fram dokumentasjon, samarbeide med politiet i etterkant av at opplysningen ble gitt uriktig i første omgang. Er det riktig, statsråd? Statsamel. President, jeg opplever at det ligger en enkeltsak bak dette spørsmålet. Jeg kan ikke kommentere enkeltsaker. Den har vært tatt opp flere ganger i debatten. President, det vil også da gjelde andre personer som er i samme situasjon, og mitt spørsmål er det forventet at barn skal angi sine egne foreldre når de har gitt feil opplysninger i et asylintervju? Statsråd. President, det er ikke mulig for meg på politisk nivå å gå inn og hverken vurdere eller gi kommentarer knyttet til enkeltsaker. Jeg har tillit til at vi har et system som fungerer godt. Vi har klare regler, blant annet om at man må opplyse om riktig identitet når man kommer til Norge. Hvis man ikke har gjort det, så kan det bli en reaksjon, og det er forståelse for at det kan oppleves menneskelig svært krevende, men det er også viktig for tilliten til asylinstituttet at de reglene vi har blir fulgt. Replikkordskiftet avsluttet. Går vi videre på tallisten. Neste tall er Birgitte Oline Kjærstad. Kjærstad. President, siste år har jeg møtt flere som har fortalt sin historie om hvordan det har vært å leve med en tilbakekall sak over seg. Det har vært sterkt. På lansering av rapporten Tilbakekall laget av NOAS i 2023 møtte jeg en ung afghaner som fortalte sin historie. Han kom til Norge som barn og enslig asylsøker og hadde opplevd mye vondt på flukt. Med god hjelp fra norske myndigheter fikk han stablet livet sitt på beina, kom seg gjennom videregående skole og var godt i gang med utdanning som bioingeniør, da han plutselig fikk et brev i posten om at det var opprettet et tilbakekallssak mot han. Det stod lite om hvorfor, og hva som skulle skje videre. Han gikk i måneder med uro, men ble etter hvert kallet inn til intervju som var til dagvis. Tilbakekallssaken gikk over flere år, og det var en enorm påkjenning. Det første som skjedde var at venner trekte seg unna. Redsel og usikkerhet for fremtiden gjorde det vanskelig å konsentrere seg om studier, og prestasjonene ble dårlige.
Gamle traumer kom tilbake, trigget av uvissa. Han ble deprimert, fikk problemer med å sove og uforutsigbarheten, og den lange ventetiden gjorde det ekstra ille. Kjenslen av ikke å være ønsket av samfunnet var enormt sterk. Det var detaljer fra Facebook-siden som hadde vekt mistenksomheten til utlendingmyndighetene. Detaljer som sakshandsamerne feiltolket og hadde misforstått, syntes seg. Og til slutt så fikk han fornyet opphold i Norge. Rapporten tilbakekall og en nylig avgitt doktoravhandling dokumenterer svært store negative konsekvenser av prosessen med å åpne tilbakekallssak. Ikke bare for den som det gjelder, men også for familie, nettverk og ikke minst barn. Folk som har brukt alle sine krefter på å lære norsk og jobbe hardt for å stable et nytt liv på beina, opplever å bli avvist, og alle ressursene de har brukt og relasjoner de har bygd for å bli en del av samfunnet, blir lagt lite vekt på i saksprosessen. Å ha bodd i Norge i 20 år og hatt statsborgerskap, for så å bli omtalt som utlendingen, opplever veldig mange som vanskelig. President, det er på høy tid at vi rammer inn skjønnet i denne delen av utlendingeforvaltningen vår. Det er en alvorlig sak når mange opplever det dine har opplevd. Og det trenger vi å ta tak i. Så president, jeg håper inderlig at dette her ikke blir siste gangen at vi diskuterer dine saker, og jeg er skuffet over flertall i Stortinget som ikke ser at det er andre måter å regulere innvandring på enn dette å tilbakekalle saker og lage skrekkeksempel for at folk ikke skal prøve å komme til Norge. Neste taler Tobias Nyland Lund, som også sakens ordfører. Lund. President, det er svært inngripende å gå gjennom prosessen ved tilbakekall av statsborgerskap eller oppholdstillatelse. Det kan også ta veldig, veldig mange år, år fylt av usikkerhet om hva tida fremover vil bringe. Og de gir selv ikke rettshjelp i forbindelse med intervjuet personen må gå på hos politiet. Og som vanlig vurderes ikke hensynet til barnets beste heller tilstrekkelig i disse sakene. Og så blir det jo sagt at man har en forholdsmessighetsvurdering, at man har innført det når det kommer til tilbakekall av statsborgerskap. Men det skjer jo veldig, veldig ofte, president, at man likevel ikke vektlegger lang botid i Norge, tilknytning til riket og alle disse momentene da, som skulle vært viktige i en sånn forholdsmessighetsvurdering. Det ser vi gang på gang, president. Og foreldelsesfrister er heller ikke noe uvanlig eller nytt i norsk lov. Det finnes forbrytelser som ikke foreldes, som drap, mordbrann, voldtekt av barn under 18 år, folkemord eller forbrytelse mot menneskeheten. Og det er veldig bra, president, at det ikke foreldes. Men skal man da altså sidestille disse forbrytelsene med brudd på utlendingsloven, brudd på statsborgerskaploven? Det mener jeg blir helt, helt feil, president. Og så sier representanten Kleveland, og det beit meg merke i, at man i 2019 gjorde endringer som gjorde at man fjernet arvesynden, sa hun. Og hadde det vært så vel, president, for det stemmer jo ikke. Et eksempel på det er jo en sak som har blitt nevnt flere ganger her i dag, saken til Zarina Saidova. Etter 19 år i Norge, så må hun også forlate landet, dra til Kasakhstan, et land hun ikke kjenner lenger, prate et språk hun ikke kan, og forlate alt hun har i Norge, nettopp fordi hun blir straffet fordi hennes mor oppga feil opplysninger i asylintervjuet da Zarina var mindreårig. Det er arvesynd, president, og det burde vi kvittet vårs med. Og så til representanten Wiborg og Fremskrittspartiet, så kunne man jo sagt veldig mye. Men hvis jeg skal begrense det til et tankeeksperiment, det er jo at hvis man la si at man har en skattesnylter som har unndratt den norske staten for millioner av kroner, brukt disse pengene til å gi barna en behagelig oppvekst, en oppvekst fylt av ting som de aldri trenger å tenke på at de mangler noe, skal man da i ettertid gjøre de juridisk og økonomisk ansvarlige for at foreldrene deres har kanskje unndratt på skatten? Det gjør man jo da ikke i Norge, men man gjør det da for brudd på utlendingsloven og statsborgerskapsloven. Da forfølger det personene, selv om de da er barn.
når ugjerningen ble inntraff. Og det mener jeg blir helt urimelig, president, og helt feil. Så det er på høy tid å ha en foreldelsesfrist for tilbakekallssaker av opphold og statsborgerskap, men så bør det finnes unntak, og det er selvfølgelig i saker hvor man blant annet aktivt misbruker dobbelt identitet. Og det har også forslagstillerne lagt til grunn, hvis man også da leser forslaget. Takk for det. Neste taler er Lars Haltbrekken. Haltbrekken. Takk, president. Akkurat nå så setter en ung dame på et fly til et fremmed land. Et land hun dro fra sammen med mor si for da hun var 13 år. Hun drar fra en trygg tilværelse med samboer og egen arbeidsplass. Hun drar fra et land hun har vært i det meste av si ungdomstid. Zarina Saidova har bodd i Norge i 19 år. Men nå var det altså nok for de norske utlendingsmyndighetene. Nå skulle hun ut. Alt på grunn av en feil som mora gjorde da de kom til Norge. President, hun kom til Norge som 13-åring, men blir i dag kastet ut. Arvesynden finnes fortsatt i den norske håndteringen av folk som søker opphold. UDI mente at Zarina burde ha fortalt om den feil informasjonen som mora ga da hun fylte 18 år. Og siden hun ikke gjorde det, så utviser de. I møtet hvor saken hennes ble behandlet, så fikk hun selv ikke delta. UDI mener altså at Zarina var ansvarlig for å angi sin egen mor. Og vi kan vel alle forestille oss hvordan vi ville ha reagert selv i en sånn situasjon, hvor vi ble bedt om å angi våre egne foreldre. Zarina er ikke det eneste eksempelet, president, på at barn og unge må ta straffa for feil gjort av deres foreldre i utlendingssaker. Mange kastes ut fordi at foreldrene ikke har fortalt alt eller vært helt sannferdig. Norske myndigheter har opprettholdt arvesynden i flyktninge- og asylpolitikken. Og det er skammelig, president, at vi lar feil begått av foreldre avgjøre barns fremtid her i Norge. Derfor så fremmer SV sammen med flere andre partier i dag forslag som skal sikre at oppholdstillatelser ikke kan trekkes tilbake i de tilfellene hvor de som har fått oppholdstillatelse var barn den gangen da de uriktige opplysningene ble gitt av barnets omsorgspersoner. Og som flere av andre har vært inn på, vi har ikke fått vane å straffe barn for feil gjort av deres foreldre. Og det, president, bør også gjelde barn og mennesker på flukt, eller som kommer til landet på andre måter. Zarina har nå fått beskjed om at hun ikke får komme tilbake til Norge før det har gått 2 år. Jeg håper inderlig at justisministeren ser på disse begrensningene, slik at hun kan komme tilbake før det har gått 2 år. Ingen flere har bedt om ord, og dermed er debatten i sak 2 avsluttet. Sak 3. Innstilling fra Arbeids- og sosialkomiteen om endringer i trygderettsloven, rettens sammensetning, aktiv saksstyring og krav til kjennelser. Innstilling 276 L 2023-2024. Framfor Prop. 53 L 2023-2024. Etter ønske fra komiteen vil presidenten ordne debatten slik. 3 minutter hver partigruppe, 3 minutter medlem av regjeringen. Videre vil det innfordelt taltid blitt anledning til 6 replikker med svaret til innlegg fra medlem av regjeringen, og de som må tegne seg på tallet utover fordelt taltid får en taltid på inntil 3 minutter. Første taler er Torbjørn Vereide, som er sakens ordfører. Vereide, vær så god. President, forslaget i Prop. 53 L, det er en viktig sak, selv om det kanskje ikke er alle som har øyne på oss når vi diskuterer det i salen nå. Dette her er en viktig oppfølging av NOU-en på rask og riktig, og selv om den ikke tar for seg alle aspekter, så tar den allikevel for seg de aspekter som har med klage- og ankesystemet.
Jeg rimelig trygg på at det får veldig mange som har jobbet med denne saken, enten undertegnet eller andre i arbeids- og sosialkomiteen, så har man blitt ganske klar på at det er hull, mangler unødvendig ventetid og prosesser som gjør at det å få en sak behandlet fra start til slutt kan ta all for lang tid i mange tilfeller. Det er en svakhet som ikke henger sammen med en enkelt årsak, men som vi er nødt til å korrigere og forbedre. Komiteen vil understreke at det ikke følger opp alle forslagene i denne NOU-en, men at den begrenser seg til å følge opp det som går på trygderettens sammensetning, aktiv saksstyring og krav til kjennelse. Det er et viktig poeng. Det er også verdt å legge til at denne undersøkelsen av gjennomgangen av systemet, at det ikke har blitt gjennomført en så gjennomgående, at man ikke har gått inn i det systemet og sett på det på en så helhetlig måte som det har gjort før Rask og riktig sin NOU. Det understreker også behovet for at det endelig nå blir tatt tak i, og at vi også kommer tilbake til disse her forslagene i lova, som vil være med å gjøre det enkelt sagt raskere og riktigere for de som trenger hjelp i systemet vårt. For folk som er i trygde, klage og trygderetten, så er det ingen tvil om at man ofte er i en sårbar situasjon av livet, og at det derfor er helt nødvendig at vi får ned den behandlingstiden så fort som mulig, og til å bli så kort som mulig, sånn at man kan få avsluttet det kapittelet i livet og gå videre, uansett hva utfall saken måtte ha. Så på vegne av en samlet komité så legger vi fram denne saken nå, og jeg takker komiteen sine medlemmer for et godt stykke arbeid. Neste taler er Anna Molberg. Molberg. Takk, president. Proposisjonen vi behandler i dag, den inneholder forslag som er en delvis oppfølging av utvalget som Solberg-regjeringen nedsatte i 2021. Utredningen, som har fått navnet Raskt og riktig, gjennomgikk hele klage- og ankesaksprosessen på NAV og Trygderetten sitt område. Og bakgrunnen er at vi over tid har sett en økning i saksbehandlingstidene og antallet klage- og ankesaker har også eskalert kraftig. Denne utviklingen kan ikke fortsette, president, og det er derfor bra at regjeringen følger opp noen av forslagene som omhandler trygderettens sammensetning, aktiv saksstyring og krav til kjennelser. Men utvalget foreslo jo imidlertid en lang rekke tiltak, blant annet nye frister både i NAV og i trygderetten. De foreslo ulike tiltak til endringer i klagesaksbehandlingen. De foreslo begrensninger i adgangen til å oppheve vedtak og sende saken tilbake, og det ble også foreslått et prosjekt for å redusere restansene i trygderetten og bedre opplysning av saker. Dette er også viktige tiltak, president, som kan være med på å få saksbehandlingen, tiden og restansene ned. Og Høyre mener det er en viktig prioritet at vi oppnår en mer effektiv velferdsforvaltning enn den vi har i dag. Det var også hele poenget med å nedsette utvalget som skulle komme med løsninger på nettopp det. En rask og effektiv saksbehandling er også viktig for brukerne av velferdssystemet vårt. Det sikrer inntekt og rettigheter for de som har krav på det. Og da blir stående i stampe i et ineffektivt system går også utover den enkeltes rett til velferd. Så president, Høyre legger til grunn at regjeringen ikke anser seg selv ferdig med oppfølgingen av utredningen raskt og riktig. Neste taler er Tor Inge Eidesen. Eidesen. President, denne saken er en del av regjeringens oppfølging av NOU 2013-11, raskt og riktig. Og det har over tid vært lang samlet saksbehandlingstid gjennom hele klage- og ankesystemet og høyere stanser i trygderetten. Og utvalget vurderte dette som en rettssikkerhetsutfordring. Jeg er derfor veldig glad for at regjeringen legger frem disse endringene nå, og det er flott at en samlet komité stiller seg bak forslagene.
Den samlede oppfølgingen av NOU-en er en viktig prioritering for Senterpartiet. Og arbeidet med de øvrige anbefalingene skal fortsette med full tyngde. For Senterpartiet er det svært viktig at vi uten opphold arbeider for et mer brukervennlig NAV som er tilgjengelig for innbyggerne, et NAV som innarbeider tillitsreformen sine prinsipper og ambisjoner, og et NAV som bygger på prinsippene om at beslutninger skal fattes mest mulig nær folk. For det er tross alt brukerne som skal stå i sentrum, og brukerne forventer et raskt og riktig svar når de henvender seg til NAV. Og det er uten tvil ambisjonen til meg og Senterpartiet. President, trygdesaker har stor betydning for personene sakene gjelder. Det er derfor viktig for regjeringen at de som har saker i trygderetten får sakene sine raskt behandlet, samtidig som hensynene til at sakene skal få et riktig resultat ivaretas. Regjeringen legger derfor stor vekt på å følge opp funnene og forslagene i NOU-en raskt og riktig. Forslag som kan settes i verk raskt blir derfor fremmet raskt, samtidig som regjeringen jobber videre med andre forslag. President, fra rapporten ble lagt frem i fjor vår har regjeringen i tett samarbeid med både Arbeids- og velferdsetaten og Trygderetten jobbet med forbedringer i dagens system i tråd med utvalgets funn. Mange av funnene dreier seg om behov for forbedret saksbehandling i første omgang, og etaten jobber nå med en rekke tiltak for å sikre god kvalitet. De foreslåtte endringene i trygderettsloven er altså bare en første oppfølging av utvalgets forslag knyttet til trygderetten. Jeg er glad for, president, at en samlet komité stiller seg bak regjeringens forslag. Trygderetten har lykkes med å bygge ned restansene og forkorte saksbehandlingstida. Fra utgangen av 2021 og frem til mars i år har trygderetten redusert restansene fra 4826 saker til 2158 saker. Det er fortsatt ikke godt nok, president, men det er en betydelig bedring. Gjennomsnittlig saksbehandlingstid er altså redusert fra 335 dager til 254 dager. Både saksbehandlingstida og antall restanser er ventet å gå ytterligere ned gjennom året i år. I tillegg vil de foreslåtte lovendringene bidra til at saksbehandlingstida blir enda kortere. President, jeg kan forsikre om at regjeringen ikke anser seg som ferdig med oppfølgingen av NOU 2023-11. Jeg har allerede satt i gang arbeidet med andre endringer i trygderettsloven, blant annet forslagene knyttet til direkte anke til trygderetten og en 6-månedersfrist for saksbehandlingen. Samtidig jobber regjeringen sammen med Arbeids- og velferdsetaten og trygderetten med en rekke tiltak for å gi raskere og bedre kvalitet i saksbehandlingen gjennom hele systemet. Jeg vil, president, komme tilbake til Stortinget med en samlet omtale av regjeringens oppfølging av utredningen i forbindelse med statsbudsjettet til høsten. Ingen har bedt om replikk og ingen flere på talerlisten, og dermed er debatten i sak 3 avsluttet. Da tar Stortinget en kort pause i forhandlingene før vi gjenopptar møtet. Frem til klokken 2. Da fortsetter vi behandling av sakene på dagsorden nummer 76. Sak 4. Debatt om utenriksministerens redegjørelse om viktige EU- og EØS-saker. Etter ønske for komiteen vil taletiden være fordelt slik. Arbeiderpartiet 25 minutter, Høyre 20, Senterpartiet 15, Fremskrittspartiet 10, Sosialistisk Venstreparti 5, Rødt 5, Venstre 5, Miljøpartiet De Grønne 5 og Kristelig Folkeparti 5. Videre vil jeg innenfor en fordelt taletid gå med anledning til et replikkordskifte på inntil 20 replikker med svaret til innlegg for medlemmer av regjeringen. Videre vil jeg blir det foreslått at de som har tegnet seg på talelisten uten en fordelt taletid får en taletid på inntil 3 minutter. Første taler, Ine Eriksen Søreide, komiteens leder. Søreide. President, først er jeg glad for å se utenriksministeren i salen, og glad for at vi kunne være fleksible og skyve litt på debatten, så han rakk tilbake fra viktige møter i Midtøsten. Jeg vil også takke utenriksministeren for en god og realistisk redegjørelse i forrige uke. Den kom jo under 2 uker etter at regjeringsoppnevnte Eldring-utvalget la frem sin NOU, Norge og EØS, utvikling og utfordringer.
En av rapportens hovedkonklusjoner at EØS-avtalen på en og samme tid både viktigere for Norge og mer utilstrekkelig for Norge enn før. Og at, citat, EØS-avtalen gir norske virksomheter og arbeidstakere vesentlig sterkere rettigheter i EU enn en tradisjonell handelsavtale. Citat slutt. I redegjørelsen sa utenriksministeren at rapporten satte et grundig søkelys på hva det vil bety for norske interesser dersom vi gikk for en svakere tilknytningsform enn den vi har. President, det en diplomatisk måte å si det på. Sannheten at rapporten en nok så brutal realitetsorientering for EØS-motstandere som fortsatt snakker om at Norge skal si opp EØS-avtalen og erstatte den med en løsere tilknytning til EU. Og det en analyse jeg nok så sikker på at utenriksministeren deler. Eldring-utvalget slår klart fast at slike alternativer ikke finnes for Norge, og de to eneste realistiske tilknytningsformene for Norge da EØS-avtalen eller fullt norsk EU-medlemskap. President, i kommentarene etter framleggelsen det fra enkelte hold på nei-siden sagt at rapporten et bestillingsverk, og det jo i og for seg helt riktig. I regjeringsplattformen var det jo et poeng for Senterpartiet å innta en eksplisitt del av mandatet som skulle se på avtaleformene Storbritannia, Schweiz og Kanada har med EU. Alle tre landene har det til felles at de ikke en del av det indre marked, og har en helt annen og løsere tilknytning til EU. President, men de som kaller rapporten et bestillingsverk gjør det nok ikke først og fremst med et positivt fortegn. De liker ikke at rapporten kommer med så klare konklusjoner om de alternativene nei-siden hadde sett for seg å si opp EØS-avtalen. Og president, å bestille en utredning av andre lands løsere tilknytning til EU enn vår, og håpe at det kunne gi noen argumenter i debatten og ønske om å si opp EØS-avtalen, ble nok en liten bumerang. President, Høyre hadde ønsket seg at Eldring-utvalget hadde fått i oppdrag å ikke bare utrede hvordan EØS-avtalen har fungert for Norge de siste 10 årene, men også utrede den raske og omfattende endringen som skjer i EU nå. Og ikke minst det som kommer til å skje i årene vi har foran oss. Det har enorm betydning for vår mulighet til å ivareta norske interesser, og det ville kunne danne grunnlaget for en god, saklig og informativ debatt. Det ville også hatt stor betydning om utvalget så på tilknytningsformen, ikke bare til de som har gått ut av EU eller aldri kommer til å komme inn, men også til våre nærmeste venner og samarbeidspartnere i Europa, de nordiske landene som medlemmer av EU. President, fredag forrige uke arrangerte Høyres stortingsgruppe et halvdagsseminar der vi inviterte både små og store bedrifter og interesseorganisasjoner på ulike sektorer for å gi sine vurderinger av sårbarheten i EØS-avtalen og hvordan vi konkret kan jobbe bedre for å ivareta norske interesser. Noe av det som gikk igjen i innspillet var savnet av norske posisjoner tidlig i EU-prosessene som ville gjøre det mulig å påvirke EU. Tydeligere prioritering av det som viktig for norske interesser, og med andre ord prioritere noe annet ned, som utenriksministeren også har vært inne på i sin redegjørelse. Behovet for en mentalitetsendring i måten vi jobber på, og ikke sitte og vente på at noen vil høre hva Norge har å si, men gjøre som EU-land gjør, skape allianser i europeiske hovedsteder mens prosessene faktisk pågår i EU. Forsinkelser og etterslep skaper konkrete problemer for norsk næringsliv, og dette handler om ressurser, men det handler også om organisering av de ressursene vi har. Og president, dette samsvarer godt med de funnene Eldring-utvalget også har gjort. Både utenriksministeren og Eldring-utvalget peker på et vesentlig trekk ved utviklingen i EU. Det blir et stadig klarere skille mellom land innenfor og utenfor EU. Et av de områdene der det merkes best for Norge gjennom at EU oftere og oftere kobler sammen politikkområder. Som jeg var inne på i debatten etter den forrige redegjørelsen i november, så springer hastigheten på EU-samarbeidet og den stadig tettere integrasjonen ut av at EU har måttet møte veldig mange kriser de siste årene. Utenriksministeren sa i redegjørelsen sin i forrige uke at EUs svar å styrke samarbeidet og mobilisere på tvers av politikkområder. Det skjer blant annet gjennom at ansvaret for Norge nå flyttet fra EUs utenrikstjeneste til kommisjonen. Og kommisjonens oppgave i stor grad nettopp å se på tvers av politikkområder, og det kan skape noen utfordringer for Norge. President, i uka mellom Eldring-utvalgets NOU og utenriksministerens redegjørelse, la Italias tidligere statsminister Enrico Letta fram rapporten han har skrivet om det indre marked på oppdrag fra det europeiske råd. Og et hovedpoeng framkommer allerede i rapportens titel: Much more than a market,
Speed, security and solidarity, empowering the single market to deliver a sustainable future and prosperity for all EU citizens. Så det har med andre vært tre begivenhetsrike uker med mange gode rapporter og redegjørelser. Men poenget om at det indre marked er mer enn et marked, det ser vi blant annet i poengene Letta og flere andre gjør om behovet for å integrere det indre marked mer, for at EU skal kunne hevde seg i den stadig skarpere globale konkurransen fra blant annet USA og Kina. Det er nødvendig for å kunne levere økonomisk vekst og sikkerhet til EUs innbyggere. Men denne utviklingen gjør også at blant annet EUs handelspolitikk og sikkerhetspolitikk, som Norge ikke er en del av, veves mer inn i det indre markedet. Og det kan også skape noen utfordringer for Norge. På samme måte som flere av de områdene der vi ønsker å samarbeide tettere med EU faller utenfor EØS-avtalen, og at vi derfor må forhandle særskilt med EU om å få delta, vil vi også oppleve at utviklingen av det indre marked trekker i en retning der geopolitiske forhold får stadig større betydning. Skille mellom det som er innenfor og utenfor EØS-avtalen er også mindre skarpt. EU er ikke bare én ting. Det er mer og mer en arena for felles politikkutvikling for de landene som har valgt å være med. President Eldring-utvalget anbefaler et taktskifte i samarbeidet med EU om utenriks-, sikkerhets- og forsvarspolitikk. Utvalget anbefaler også at regjeringen følger opp EUs ambisjon om et strategisk partnerskap på dette området, et forslag som Forsvarskommisjonen også la fram, og som Høyre og Venstre har fremmet forslag om i Stortinget. EUs opptrapping av initiativer og løsninger innenfor kriseberedskap og samfunnssikkerhet er et tydelig eksempel på hvordan EU utvikler seg, ikke i konkurranse med NATO, men for å håndtere mange av de truslene NATO ikke er de beste på å håndtere. Utenriksministeren sier det godt i redegjørelsen, citat, «Det er viktigere enn noen gang å videreutvikle samarbeidet med EU for å trygge Norge. Det handler ikke om å velge mellom NATO og EU, men snarere å styrke vår totale evne til å ivareta Europas sikkerhet», citat, slutt. Og president, jeg håper jo at på bakgrunn av det rapporten sier, at det nå er mulig også å legge bak oss påstanden om at det å være for et tettere samarbeid med EU om utenriks-, sikkerhets- og forsvarspolitikk er det samme som å stille spørsmål ved NATO-medlemskapet vårt. Det er det absolutt ikke, og det vet jo også de som fremsetter sånne påstander veldig godt. President, så snart denne debatten er ferdig i salen i dag, så samles partiene til et møte med statsministeren om den videre norske støtten til Ukraina. Dette er tidspunktet der både Norge og Europa må trappe opp støtten og bidra mer militært i den kritiske fasen Ukraina befinner seg. Selv om USA nå har utløst sin støttepakke, så er ikke det en hvilepute for norsk og europeisk innsats, snarere tvert imot, det er en spore til å gjøre mer. Og nettopp EUs rolle og koordinering av militær, sivil og politisk støtte til Ukraina har vært og er avgjørende for den samlede innsatsen. Der er Norge med. President, Europa er inne i en skjebnetid der en autoritær leder i Russland driver en brutal krig for å fjerne et europeisk land fra kartet, setter makt foran rett og inngår allianser for å undergrave hele den internasjonale rettsordenen og Europas sikkerhetsarkitektur. Dette handler om grunnleggende verdier. Norsk utenrikspolitikk starter i Europa. Den eneste naturlige plassen for Norge i denne skjebnetida er i et så tett samarbeid som overhovedet mulig med våre venner og allierte i Europa og USA. Neste taler, Trine Lise Sundnes fra Arbeiderpartiet, deretter Marit Arnstad. Sundnes. President. Jeg har lyst til å takke utenriksministeren for en god EØS-redegjørelse sist uke om viktigheten av vårt samarbeid og vår tilknytning til EU. Sammen med den nylig avleverte EØS-utredningen så har vi nå et klarere bilde av våre muligheter og forpliktelser etter avtalen. Utenriksministeren la vekt på at EØS-avtalen har utviklet seg til mer enn en handelsavtale og at integrasjonen i Europa er dyp. Avtalen med de 27 EU-landene på den ene siden og Norge, Island og Liechtenstein på den andre gir rettigheter og plikter til næringsliv og borgere i et område med om lag 450 millioner borgere.
Lime i selve avtalen er full deltagelse i EUs indre marked. Ingen land har tettere samarbeid med EU uten å være medlem av unionen. EØS-avtalen er den klart viktigste og mest omfattende internasjonale avtale vi har, og den påvirker oss på en rekke områder. Som en konsekvens av globale utfordringer fører nå EU en mye bredere, mer enhetlig, helhetlig og mye raskere politikkutforming enn tidligere. Politikk og nye regler innenfor handel, industri, klima, energi, helse, sikkerhet og beredskap utvikles i større sammenheng enn tidligere. Og uten tanke på om dette nødvendigvis er EØS-relevant eller ikke. Russlands angrepskrig i Ukraina har for fullt også satt det forsvarspolitiske samarbeidet på den politiske dagsordenen. Særlig med mål om økt ammunisjonsproduksjon og kommunikasjonssikkerhet i god dialog og samarbeid med NATO. At EU nå utvikler politikk raskere enn tidligere, betyr at Norge må være tidligere ute, gjøre klarere prioriteringer og ha bedre argumenter overfor EU for å få gjennomslag. Dette vil særlig være viktig for å ivareta norske interesser, ettersom EU i større grad markerer et skille på de som er innenfor eller de som er utenfor. President, utgangspunktet for enhver debatt må være et kunnskapsgrunnlag det er enighet om. Nå har vi en NOU om Norge og EØS. Eldringutvalget gir oss et fornyet kunnskapsgrunnlag om hva EØS-avtalen er, utviklingen i EU og erfaringene vi har hatt med det samarbeidet. Det er betimelig fra Eldringutvalget å sette søkelys på manglende kunnskap i befolkningen, i skolen, på kommune- og fylkesnivå og i forvaltningen. At det manglende kunnskapsgrunnlaget kan bidra til at vi ikke fullt ut bruker våre muligheter innenfor en avtale som har tjent oss godt gjennom 30 år, ja, det bør bekymre alle, uavhengig om hva man synes politisk om avtalen. President, EØS-utredningen kommer med anbefalinger som er viktige og som regjeringen varsler at de vil følge opp. Den sterkt forverrede sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa, og hvor vårt kontinent står overfor den mest krevende situasjonen siden 2. verdenskrig, understreker alvoret og behovet Norge har for et sterkt ankerfeste i NATO og EU. Å foreta et taktskifte i vårt samarbeid med EU for å trygge vår sikkerhet gjennom ytterligere å forsterke båndene til våre europeiske allierte og naboer, hørte vi utenriksministeren redegjøre for at allerede er i gang. Det støtter jeg helhjertet opp om. På energisiden så kan vi lese i ulike medier at mange er bekymret for bygningsenergidirektivet. Det synes jeg det ikke skal være. Direktivet inneholder bestemmelser om energikrav til bygninger, krav om energimerkeordninger for bygninger, samt krav om bygningers tekniske anlegg. Målsettingen med å innføre en rekke nye standarder på dette området er at alle bygg skal være klimanøytrale innen 2050. Det er jo bra. Et hvert land forplikter seg til å redusere energibruken i boliger med 16% i gjennomsnitt innen 2030. 55% av denne reduksjonen skal skje i de minst energieffektive boligene. Hvordan medlemslandene gjør dette, det er helt opp til dem. Direktivet, som svært mange andre direktiv, er konstruert slik at medlemslandene har ansvar for detaljene. Og det er her, president, diskusjonen bør ligge. Hva slags type tiltak må til for å nå kravet, heller enn for eller imot direktivet i seg selv. Heldigvis er det mange nå som ønsker fortgang i arbeidet. Etterslepet på gjennomføring av EU-regelverk som kan bidra til utslippskutt og grønn omstilling i Norge, må reduseres så raskt som mulig. Jeg frykter at våre næringer blir lidende dersom virksomheter i EU blir liggende hestehoder foran i utviklingen av ny teknologi, nye metoder og utslippskutt. Det får igjen betydning for utviklingen på arbeidsmarkedet og utviklingen av arbeidsplasser.
At folk skal ha et arbeid å gå til har alltid vært viktig for Arbeiderpartiet. På arbeidslivsområdet anbefaler Eldringutvalget at Norge bør ha en klar strategi for å sikre ønsket og nødvendig rekruttering av arbeidskraft fra EØS-området i tider med manglende arbeidskraft, og også iverksette tiltak for å sikre nasjonal rekruttering og kompetansebygging. Det er positivt at vi nå ser en økt interesse for yrkesutdanningene her hjemme, og regjeringens tiltak for å sikre et organisert arbeidsliv og bekjempe arbeidskriminalitet og sosial dumping er et tydelig signal til de arbeidsgiverne som har vært på jakt etter smutthull i arbeidslivsreguleringen. Her har regjeringen levert god politikk, og tiltakene må videreføres og styrkes. Og særlig på håndhevingssiden er det behov for å vise enda større muskler. Og dette er jeg glad for følges opp av regjeringens arbeidsminister. Eldringutvalget anbefaler at de særskilte utfordringene innenfor transportnæringene må møtes med et tydelig regelverk og sterk myndighetsinnsats for kontroll og håndheving. Det er jeg enig i, og det er i god Arbeiderpartiånd å følge dette opp. Samarbeidet mellom norske arbeidslivsparter og myndighetene for å fremme felles norske interesser i saker på arbeidslivsområdet må styrkes ytterligere, slik at vi kan bruke den norske modellen, trepartssamarbeidet, til å påvirke i tidligere faser av utformingen av regelverk på arbeidslivsområdet i EU. Den norske debatten om EØS-samarbeidet bærer ofte preg av at vi ser oppsidene som muligheter for folk, for egne selskap, arbeidsplasser og næringsliv. Forpliktelsene derimot skaper mye debatt, og vi faller lett tilbake i sementerte diskusjoner fra 90-tallet, da debatten om EU-medlemskap gikk i 94. De siste 10 årene viser oss tydelig at EU, slik vi kjente det fra 1994, ikke finnes mer. NOU-en advarer mot å trekke konklusjoner basert på andre lands avtaletilknytninger, som Sveits, Storbritannia og Kanada sine. Disse avtalene gir mindre markedstilgang enn vår, og EØS-avtalen representerer et bredere, dypere og mer forutsigbart samarbeid, som samlet sett ivaretar våre interesser og behov bedre. President, for alle praktiske formål er vi allerede EU-medlemmer, bortsett fra at vi ikke har folkevalgte i det forberedende arbeidet, og heller ikke i de fora beslutningene tas. Debatten om alternativer til EØS-debatten fortoner seg som en skinndebatt, som i beste fall fører folk bak lyset, heller enn å invitere til en diskusjon rundt utvikling av politikk som er viktig for oss. Nå og framover, samtidig som EU diskuterer og utformer politikk. På den måten så vil norske posisjoner komme tydeligere fram for våre venner i Brussel, heller enn at vi kommer haltende flere år etter med posisjoner EU har forlatt for lengst, på de områdene de utvikler politikk for framtida. Takk. Det taler Marit Arnstad fra Senterpartiet, deretter Christian Tybring-Gjedde. Arnstad. President, ettersom det nettopp har vært feiring av EØS-avtalens 30-årsjubileum, så tenkte jeg kanskje det kunne være på sin plass at vi som er EØS-motstandere forteller litt om våre erfaringer med denne avtalen, og beskriver den sammenhengen som EØS-avtalen står i nyere norsk politisk historie. EØS-avtalen legger til grunn for Hurdalsplattformen og regjeringens arbeid, og jeg erkjenner fullt ut EØS-avtalens omfattende innflytelse på Norge gjennom 30 år. Men når jeg fortsatt ikke er tilhenger av denne avtalen, så er det ikke på grunn av at jeg ikke ønsker handel med europeiske land. Det har jeg bestandig vært tilhenger av. Min motstand bygger på en norsk folkestyretenkning, der samfunnsretninger i Norge så langt som mulig skal bestemmes av folkets representanter i denne salen her. EØS-avtalen har i hele sin historie vært og kommer bestandig til å være et avvik ifra det her. Og avtalen har bare blitt mer og mer overnasjonal med årene, ikke minst gjennom nye tilsyn og byrå.
Det var Churchill som en gang sa at kjernen i demokratiet er det parlamentariske systemet. Et system som i mine øyne er uløselig knyttet til nasjonalstaten. Et aktivt folkestyre er verdier som vi må bygge opp. Og gjennom å være selvstendig utenfor EU har vi i Norge kort vei mellom velgere og folkevalgte. Og det må man jo si at det gjør ikke bestandig hverdagen like enkel for oss folkevalgte, men det er likevel helt avgjørende for et godt folkestyre. EØS-avtalen var i sin tid den mest omfattende avtalen som Norge noen gang har inngått. Avtaleverket var på 12 000 sider. Den krevde endringer i 80 lover og om lag 200 forskrifter, og den bandt oss ugjenkallelig til nye og utvidede regler i unionen. Likevel så ble den behandlet i ekspressfart i 1992. Avtalen ble signert i mai. Proposisjonen om tilslutning ble lagt frem i mai. Utenrikskomiteen avga innstilling i september, og saken ble behandlet i Stortinget i oktober. EØS-avtalen har aldri fått noe ja med noe folkeavstemning i Norge. Beslutningen var også tatt gjennom en stortingsbehandling uten at folket gjennom valg har fått lov til å påvirke sammensetningen av nasjonalforsamlingen i forkant. Til det må det også sies at etter sammensetningen av et nytt storting i 1993, så ville EØS-avtalen ikke fått noe kvalifisert flertall i denne salen. Med andre ord, behandlingen av EØS-avtalen i 1992 var ikke det vakreste kapitlet i norsk demokratisk historie. Det er også et paradoks at det norske samfunnet skal bindes av EØS-regler som for alle praktiske formål ikke har kommet igjen til gjennom norske initiativ og norske demokratiske prosesser. Det er jo egentlig et brudd med en prinsipiell måte å tenke på det som ble etablert med tanken om folkesuvereniteten. EU-tilhengere har bestandig likt det dårlig når vi snakker om det demokratiske underskuddet i EU. Men paradokset er så stort at et av EUs hovedland, Storbritannia, valgte å forlate unionen i 2020. Etter å ha vært medlem i nesten 50 år. Dette er også årsaken til at Schweiz aldri har gått inn i EU, og at landet heller ikke så seg kjent med EØS-avtalen. Sveitserne fikk lov å si nei ved en folkeavstemning, en demokratisk mulighet som de fikk i motsetning til det norske folk i 1992. Den europeiske unionen er jo tuftet på ideen om unions fellesnytte, framfor det enkelte lands, medlemslands interesser. Og det er det selvsagt helt legitimt å være tilhenger av, og dessuten ganske ryddig. Jeg har bestandig synes at det er lettere å drøfte EU-spørsmål med dem som er erklærte føderalister. Jeg har langt større problem med dem som forsøker å unngå diskusjon om unions høyst reelle og anerkjente problem når det gjelder medbestemmelse og demokrati. Noen forsøker å fremstille vårt nei til EØS og EU-medlemskap som et nei til internasjonalt samarbeid og handel med Europa. Det er med respekt og meld ikke riktig. Men jeg mener at det er enhver nasjonalforsamlings oppgave å ivareta nasjonale interesser, ikke minst i møte med internasjonale og overnasjonale sammenslutninger som EU. Bakteppet for utenriksministerens EU-redegjørelse er alvorlig. Energisituasjonen i Europa har som følge av Russlands krigføring vært krevende for veldig mange land. Norge både kan og skal være en pålitelig leverandør av olje og gass til europeiske land. Kraftpolitikken derimot er mer sammensatt. At en ikke ubetydelig del av problemene i kraftmarkedet i Europa har oppstått, fordi Tyskland uklokt nok valgte å stenge sine kjernekraftverk, samtidig som de baserte sin energiforsyning på russiske gassleveranser, det er ganske åpenbart. Og det skjedde i en situasjon der Russland leite etter muligheter til å destabilisere Europa. Derfor er det også en påminnelse om at integrasjon ikke alltid er av det gode, det kan også gjøre mange land sårbare i ulike situasjoner. Derfor så held også Senterpartiet fast på et klart nei til ytterligere suverenitetsavståelser knyttet til EUs fjerde energimarkedspakke. Her må et hvert element vurderes kritisk, og det som ikke tjener Norge, må Norge si nei til. Noen spør meg hvordan Senterpartiet som nei til EØS-parti kan sitte i regjering basert på EØS-avtalen. Svaret på det ble etablert under Anne Enger sin tid som partileder i Senterpartiet. Vi kommer ikke til å la andre partier definere oss ut av spørsmålet om hvem som skal ha regjeringsmakt i Norge, med henvisning til vårt EØS-standpunkt. Vi skylder våre velgere å søke innflytelse på politikken. Ikke bare ved å delta på Stortinget, men også ved å delta i regjering. Så vi har akseptert å regjere på EØS-avtalen, både under sentrumsregjeringen, den rødgrønne regjeringen og under nåværende regjering. Men vårt motkrav har også alltid vært at vesentlige nasjonale interesser skal forsvares, når Senterpartiet setter regjering også når det må foregå innen
rammen av EØS-avtalen. Da er det også viktig å minne om, da er det også viktig å utnytte handlingsrommet i avtalen best mulig. Og jeg er enig med utenriksministeren at det utnyttes best ved å komme tidlig inn i prosesser, mens vi fortsatt kan påvirke ting slik at norske interesser ivaretas. EØS-avtalen, sånn som den er skrevet, åpner opp for at Norge kan bruke reservasjonsretten når vesentlige norske interesser står på spill. Det er en styrke ved avtalen. Dessverre har denne muligheten enda ikke blitt fullt utbrukt. Selv om den rødgrønne regjeringen sendte en melding til Brussel om at de ville motsette seg et direktiv, at et EU-direktiv skulle bli norsk rett. Det handler om postdirektivet, og varslet ble sendt i 2011. Dessverre så trakk Solberg i 2013 det her varslet, og alt ble ved det vanlige. Det er også litt paradoksalt når den norske ja-sida truer med at EU kan møte Norge på en veldig fientlig måte, om ikke vi innfører smitt og smule av regelverk som er vedtatt. Det er en underlig måte å tenke på. Og Senterpartiet tenker ikke på den måten. Vi ser på våre naboland i EU som vennligsinnede naboer, til det motsatte er bevist. Derfor så må samarbeid alltid, men vi er også bevisst at våre interesser ikke er nøyaktig i overlappene, og derfor så må alt samarbeid bygge på en klar analyse av hva som tjener Norge i de ulike sammenhengene. Det er selvsagt bra at vi har et ordnet handelsforhold med våre naboer i Europa. Full tilgang til EU-landenes marked for industriprodukter fikk vi allerede ved frihandelsavtalen i 1973, og siden den gang så har vi også all visst at ytterligere tilgang når det gjelder bearbeidet fisk vil møtes med motkrav fra EU om at EU-fiskere får tilgang til de rike norske fiskeressursene. Når det gjelder andre områder som tjenester av kapitalflyt, er det vanskelig å se at det skal være uoverstøgelig hinder for Norge og EU-landene å finne en form på det handelssamarbeidet. Det samme gjelder utdanningssamarbeidet, kultursamarbeidet, samarbeidet innenfor klima og helse. President, jeg kunne ha avsluttet med en saklig gjennomgang av de EØS-spørsmål som ligger på regjeringens bord. Jeg kommer ikke til å gjøre det, fordi Senterpartiets posisjoner er velkjent. Vi møter våre regjeringspartner til ærlige diskusjoner om det, og vi regner med at det kommer til å gi gode beslutninger. Jeg er helt enig med utenriksministeren i at etterslepet i innføring av EU-direktiv som har oppstått må reduseres. Men også her må en skjelne mellom de enkle og de mer kompliserte rettsaktene. Norge ligger nært EU-landene og må samarbeide med Europa og EU-landene på en rekke områder. Vårt forhold til landene rundt oss forandres også av krigen i Ukraina. Vår geografi, våre demokratiske verdier og vår åpne økonomi gjør oss til en del av forandringene. Og vi ser en ny verden preget av regionale spenninger og ny spenning mellom stormaktene. I møte med det så er tett og god samordning av både humanitært arbeid, mottak av flyktninger, militær støtte og sanksjoner viktig. Det er til både Norge og EUs fordel. Og at vi deltar i samarbeid om forsvarsindustri og militær trening med både EU og Storbritannia er også viktig. Og det kan vi gjøre, og det er en interesse å hevde, og det kan vi gjøre uavhengig av tilknytningsform til EU. President, Senterpartiet anerkjenner at et flertall i hele salen har vedtatt EØS-avtalen, og at Norge bygger sitt forhold til EU på den. Men det fritar ingen norske politikere fra ansvar. Hva fungerer, hva koster det for Norge? Er det i vår nasjonale interesse? Sånne type problemstillinger til de enkelte sakene, president, må vi alle kunne gjøre rede for. President, Senterpartiet respekterer at et flertall i Stortinget har vedtatt EØS-avtalen. Vi aksepterer å sitte i regjering basert på avtalen, men glad i EØS-avtalen, det blir vi aldri. Neste taler, Christian Tybring-Gjedde fra Fremskrittspartiet, deretter Ingrid Fiskå. President, først takke for utenriksministerens redegjørelse. La oss slå fast at Norge har en demokratisk utfordring knyttet til vår binding opp mot EU. Uansett hva man skulle mene om medlemskap, så er det et demokratisk underskudd. Nasjonal selvråderett forsvinner gradvis ved vår stadig tilpasning til EU gjennom EØS-avtalen. Det kan synes uproblematisk, for hver forordning isolert sett kan virke fornuftig, men det blir ikke mer demokratisk av den grunn, president. Europautvalget er et utvalg uten særlig relevans. Berørte komiteer blir orientert, men svært på å sette seg inn i forordninger og direktiver og annet som Norge sier ja til gjennom EØS. Og min ærbødige påstand er at heller ikke partigruppene
gjør noen særlig inngående diskusjoner knyttet til disse forordningene, med kanskje noen ytterst få unntak. Jeg tok med opp på talerstolen Prop. 93, lov om elektronisk kommunikasjon, og så vil jeg ikke lese heller, for det så lang overskrift, men det er så 630 sider, som da representanter får i hylla, som de får tid til å lese, vil jeg anta, en eller annen dag, eller kanskje i morgen, 1. mai, er jo en del som har god tid. Men uansett, det kunne være et råd til departementene og til statsrådene at de faktisk bruker teknologi om kunstig intelligens og chat-GTP for å faktisk gjøre disse dokumentene litt mindre, så kanskje noen flere er interessert i å lese de. De som forsvarer medlemskap hevder at vi får mer innflytelse ved å sitte ved bordet. Vi kommer tidlig inn i prosessen, er mantra som gjerne går igjen. Det er tvilsomt at Norges tilstedeværelse gjør nevneverdig utslag i EUs prosesser. Og når vi ikke bruker den muligheten vi har i dag gjennom vår salg av råvarer, så er det lite trolig at vi bruker den når vi sitter ved bordet. Komiteen hadde 13. februar møte med den belgiske ambassadøren til Norge. På et spørsmål om hvordan oppbygging av parallelle byråkratier både i EU og nasjonalt påvirket den nasjonale politikken, svarte han reflekterende: demokratiets største svar er at vi her forsøker å regulere oss til perfeksjon. Og har du to av disse byråkratiene, så kan man også tenke seg hvor mye perfeksjon man søker. Og med hensyn til europeisk kulturell identitet, svarte ambassadøren klokelig, at det er svært krevende å etablere en meningsfullt lovgivning, nettopp fordi EU-landene ikke har et kulturelt fellesskap. De har ikke engang et minste felles multiplum. De har verdier, men ikke noe kulturelt fellesskap. Norge er et viktig land på flere områder i Europa, og Europa er et viktig marked. Markedet har vi åpent gjennom EØS, og fisk og norsk gass vil gi oss tilgang til alle viktige beslutningstagere uten medlemskap. Utfordringen i denne sammenheng er at ulike regjeringer gradvis har utvisket vårt konkurransefortrinn på energi. Så argumentet om at Norge bør vise solidaritet med Europa. Jeg er litt usikker på hva det betyr, men jeg tror neppe at det er mangel på europeisk solidaritet som kjennetegner Norge. Faktisk er det vel slik at Norge har utvist solidaritet gjennom energiforsyning til Europa, som langt overgår det som ligger i EØS-avtalen. Statsrådens argument om at Europa har et felles ansvar når det gjelder migrasjon, så er det igjen en påstand som isolert sett ikke er korrekt. At Norge eventuelt skulle se seg tjent med slik samarbeid, så er det en helt annen tilnærming. Schengen-avtalen må ikke bli et minste felles multiplum, hvor den mest liberale innvandringspolitikken får sette betingelsene for migrasjon til Europa. Erfaringsmessig er det neppe Norge som vil stå fremst i køen for asylbehandling på kontinentet der migrantene forlot. På dette feltet har det vist seg at britene utenfor EU ligger et hestehode foran resten av Europa. Atter andre vil hevde at medlemskap i EU fordi Norge er tjent med forsvars- og sikkerhetspolitisk samarbeid med EU. Slik verden er i dag, er det ytterst tvilsomt. Norge er helt avhengig av USA for å forsvare vårt eget land. Da er det uklokt å knytte oss sterkere opp mot felles europeisk forsvar. Og så er det et unødvendig signal å sende til USA. Så er det gjentagende argument om EU gjennom kontakter og kjøp av store kvanta sikter oss tidlig tilgang til vaksiner. Det er vel neppe korrekt. Og når det gjelder tilgang til vaksiner, så er det pengene som rår og ikke medlemskap. Og Norges hjelp til Ukraina var jo ikke akkurat et EU-tiltak. Det var vårt eget tiltak, som jeg vet at statsråden er veldig fornøyd med og stolt av, og det er for så vidt Fremskrittspartiet også, det var et godt tiltak. Men det var ikke EU som sto i førersetet. Og også når det gjelder donasjoner av våpen, så er det heller ikke EU som setter betingelsene her. Vi setter alle betingelsene slik at vi koordinerer dette helt uavhengig av medlemskap i EU. Og det tror jeg alle vet, men likevel så prøver man å påstå at dette er helt umulig uten EU-medlemskap. Og det er det altså ikke. Norge er et viktig land for Europa. Vi kan tilby noe europeiske land ikke kan få andre steder. Da må vi bruke disse komparative fortrinnene for alt det er verdt. Det er ikke slik at Norge kan sitte alene med gassen vår og la eksempelvis Tyskland seile sin egen sjø. Men det er heller ikke slik at Norge har en plikt til å selge gass når andre har gjort seg avhengig av russisk gass, samtidig som landet har faset ut sin atomkraftverk. Det er ikke Norges ansvar. Når det er sagt, er ikke Norge tjent med at tysk økonomi stopper. Men i denne sammenheng er Tyskland langt mer avhengig av Norge enn vi er av Tyskland. Derfor må Norge utnytte denne situasjonen. Norge bør derfor kreve tilgang til alle relevante europeiske fora som vi selv ønsker å ha fordel av å være medlem i. Vi har fått til avtaler når det gjelder forsvarsindustrisamarbeid, men vi også krever tilgang til alle EU-aktiviteter som berører romvirksomhet. Det er viktig for Norge, men det er også viktig for hele Europa.
Nordområdene stadig viktigere betydning, og den varslede romrelaterte satsingen på Andøya bør ha interesse for flere land enn USA. Så president, avslutningsvis, vi hører mange argumenter om hvorfor EU er viktig. Men vi fungerer ganske bra i dette landet. Vi har en veldig solid økonomi, sannsynligvis den beste økonomien i Europa. Og dette behovet å skrike etter EU-medlemskap tror jeg kan skyldes helt andre forhold enn at Norge ikke klarer å styres uten å ha et EU-medlemskap. EØS-avtalen var en klok avtale. Det gjør at vi får delta i Europa. Men vi må ha mer oversikt over hva vi slutter oss til. Men det er ikke EU-EØS-avtalens skyld. Det er at ikke vi er i stand til å gjøre disse forordningene og direktivene kortere og mer presise, slik at stortingsrepresentantene faktisk kan lese dem. Og den som har lest disse 630 sidene bør rekke opp hånden, da er jeg veldig stolt av dem. Neste Ingrid Fiskaa fra SV, deretter Bjørnar Moxnes. Fiskaa, vær så god. President, i år markerer vi 30 år med EØS. I de samme 30 årene har maktforholdet i Norge gått feil vei. Makt har blitt flyttet fra fellesskapet til et mindretall av stadig mektigere og rikere enkeltpersoner. Og fra folkestyret til markedet, der pengeseddelen avgjør i stedet for stemmeseddelen. Forskjellene mellom folk har økt. Avstanden mellom de som styrer og de som blir styrt har blitt større. Det er ikke sikkert at alt dette har skjedd på grunn av EØS. Men for de av oss som er opptatt av de lange linjene i norsk og internasjonal politikk, så er det i alle fall et interessant sammenfall. Jeg er enig med utenriksministeren i dette, at EØS er langt mer enn en handelsavtale. EØS er ikke bare en avtale om handelsregler og tilgang til markeder. Selvsagt skal Norge handle med våre nærmeste naboland. Men innebygd i EØS-avtalen ligger også sterke føringer for å importere politikk som det sjelden er flertall for i Norge. I alle fall hvis vi spør innbyggerne. Privatisering av jernbanen, mer sosial dumping i arbeidslivet og import av tyske strømpriser er vel ikke saker å vinne valg på i Norge. Men heldigvis for høyresiden så får de gratis drahjelp av EU til å innføre løsningene sine over hovedet på folk flest. Ja, EØS er mer enn en handelsavtale. EØS gjør kampen for et ordnet arbeidsliv vanskeligere. EØS legger til rette for mer innleie og bruk av kommersielle bemanningsbyrå i plassen for faste tilsettinger, og tar fra oss verkemiddel som kan motvirke sosial dumping. Etter at det rødgrønne stortingsflertallet gjorde vedtak om å forby innleie i bygg- og anleggsbransjen i Oslo-området, så har bemanningsselskapet trekt staten for retten, fordi de mener at regelen er i strid med EØS-reglene. ESA truer med EFTA-domstolen. Dessuten er kampen mot minstelønnsdirektivet ikke over. Et direktiv som kan undergrave hele den norske og nordiske arbeidslivsmodellen. EØS har blitt mye mer enn det var den gangen for 30 år siden. For 30 år siden var det vel ingen som trodde at Norge skulle bli pålagt en politikk som gir oss høye strømpriser og som kan føre til industridød. Nå ligger EUs fjerde energimarkedspakke som en mørk sky over oss. Direktiver og forordningene i denne pakken vil ta fra oss enda mer suverenitet i energipolitikken, og gjør kampen for demokratisk styring over tilgang til og priser på strøm enda tyngre. EU truer oss til og med straffetiltak om vi ikke snarest innordner oss og innfører EU sine regler. Det er uhørt. Sånne trusler må møtes med reservasjon, ikke kapitulasjon. Nylig vedtok EU en ny asylpakt, og med det så tar EU enda et steg i retning Festung Europa, der mennesker på flukt fra krig og krise møter enda større hindringer for å kunne søke trygghet og asyl. Pakten blir møtt med sterk kritikk fra menneskerettsorganisasjoner. Er dette det EU som EU-tilhengerne mener vi har et verdifellesskap med? Et verdifellesskap grunnlagt i uthåling av og brudd på menneskeretter og uten solidaritet med resten av verden er ikke et verdifellesskap Norge
bør være en del av. Sannsynligvis så er det også i denne retningen EU vil fortsette å gå i enda sterkere grad enn før. Etter valget til EU-parlamentet om en drøy måned, så vil de autoritære og antidemokratiske kreftene på ytre høyre fløy sannsynligvis ha styrket seg. Det er urovekkende, og det bør føre til en debatt om årsakene. Heller ikke Norge er immunt mot en sånn utvikling. De av oss som ønsker et demokratisk og solidarisk Europa og Norge, må også forstå hvorfor det motsatte skjer, og hvorfor de antidemokratiske kreftene får større oppslutning. Jeg er rimelig sikker på at den samfunnsutviklingen vi har sett de siste 10 årene, med økende forskjeller, større avstand og mindre tillit, er en viktig forklaring. Å knytte Norge enda sterkere til en økonomisk og politisk union som fremmer denne utviklingen, er feil vei å gå. Neste er Bjørnar Moxnes fra Rødt, deretter Guri Melby. Moxnes, så. President, jeg vil først takke ministeren for redegjørelsen. EØS-avtalen det er en underlig konstruksjon. Det er ikke primært en avtale som skal sikre gode handelsvilkår. Vi hadde jo som kjent nulltoll på industrivarer også før EØS, men det er en ordning der den ene parten får retten til å omforme politiske og sosiale forhold hos sin handelspartner. Over 150 land selger varer til EU. Ingen utenom EØS-landene må endre lovverket sitt eller svekke tariffavtalene sine for å få solgt varene til EU. EØS er en husmannsavtale som langt på vei har gjort Norge til et underbruk av et markedsliberalt EU-prosjekt som i stadig større grad undergraver det organiserte arbeidslivet og den nordiske modellen. Derfor er også avtalen en demokratisk fiasko. I realiteten så innebærer avtalen en omfattende overføring av myndighet fra nasjonalt nivå til EU-nivå. Vi snakker om en massiv delegasjon av lovgivende makt til EU og en tilsvarende delegasjon av dømmende makt til EU-domstolen. Derfor er ikke EØS en vanlig folkerettslig eller mellomstatlig avtale, men et maskineri for å endre politiske og sosiale forhold i Norge uten at landets innbyggere har noen som helst innflytelse over disse beslutningene. Dette er trolig bakgrunnen for at 57% mener at EU har for mye makt i Norge, kun 27% mener det motsatte, og at støtten til EØS faller. I mars 2024 så er flere for en handelsavtale med EU enn for EØS-avtalen. Så fikk vi altså rapporten fra EØS-utvalget, hvor anbefalingen er at Norge må bli enda raskere på å implementere EØS-direktivene. Med andre ord, den lydigste eleven i klassen skal bli enda lydigere i en klasse vi ikke engang er med i, siden flertallet i befolkningen stemte nei til å delta i den klassen i 2 folkeavstemninger. Vi burde i stedet kartlegge hvordan Norge kan sikre nasjonal kontroll over sentrale samfunnsområder, heller enn å gjenta EUs krav om rask og lydig implementering av EØS-regler fra Brussel. Det kommer ingen svar i utredningen på hvordan Norge kan bekjempe strømprissmitten fra Europa, eller stanse privatisering av jernbanen, eller hegne om innleieforbudet i byggebransjen, for en å hegne om arbeidsvilkårene på byggeplassene våre. Norges viktigste konkurransefortrinn i over 100 år har vært tilgangen til ren og rimelig strøm fra vannkraften. Det er jo dette vi mister når strømmen vår kobles på de europeiske strømprisene. Det sier ingenting i utvalget om at Norge har en nasjonal interesse i rimeligere strømpriser basert på vår egen rene og fornybare vannkraft. Det som skjer, president, er at EU derimot kommer til Norge og krever at vi skal implementere direktiver innen en tidsfrist. Hvis ikke, kommer det trusler om å sette ut andre deler av EØS-avtalen ut av spill.
Dette, president, er det ingen hjemmel for i EØS-avtalen. Dette er EU som vil tilta seg ytterligere makt over Norge uten å ha dekning for det i avtaleverket. I en sånn situasjon så bør våre ledende politikere, ikke minst utenriksministeren, stå tydelig opp for norske interesser og klargjøre tydelig fra talerstolen her at dette har EU ingen adgang til. Vi bestemmer våre egne tidsfrister, og vi skal styre over vannkraften vår selv. Støre var tydelig på dette faktisk, men Barth Eide har faktisk gjentatt uttalelser fra EUs energikommissær, som altså fløy over magasinene våre, pekte ned og sa at her skal vi ha mer kontroll. Så vi ønsker et tydelig svar fra Barth Eide i dag, som klargjør at regjeringen vil stå opp imot EU og avvise forsøkene på utpressing av vårt folkestyre og slå ring rundt nasjonale interesser. Det, president, bør vi kunne forvente av en regjering i Norge. Neste er Guri Melby fra Venstre, deretter Astrid Aarhus Byrknes. Melby, vær så god. President, takk til utenriksministeren for en god redegjørelse forrige uke. Tidligere denne måneden så fikk vi rapporten fra Eldring-utvalget. Den slår fast at det ikke finnes noen gode alternativer til dagens EØS-avtale som vil ivareta norske interesser. Og som utenriksministeren også påpekte i sin redegjørelse, så vil hverken alternative handelsavtaler eller tilknytninger til EU, slik som Storbritannia og Schweiz har, tjene våre interesser. Mitt håp er at vi kan legge vekk enkelte partier sitt syn og sin illusjon om at det finnes reelle alternativer til EØS-avtalen, men etter å ha hørt denne debatten så langt, så må jeg innrømme at det håpet er litt svekket. For det vi i realiteten står overfor er et valg mellom to alternativer. Enten så kan vi fortsette med dagens avtale, mest sannsynlig med stadig nye særavtaler som velgere og politikere fra andre europeiske land lager for oss. Eller så kan vi gå inn for et fullverdig norsk EU-medlemskap, hvor nordmenn faktisk får påvirke EUs politikk, som vi uansett ender opp med å akseptere. Og etter mitt syn så viser EØS-avtalets rapport at det vi faktisk trenger er en utredning om norsk EU-medlemskap. Utvalget er tydelig på at endringene i og rundt EU det siste tiåret er omfattende og dramatisk. Og når verden endrer seg, så må vi endre oss med den. Utenriksministeren fastslår at Norge i dag står overfor store og krevende oppgaver som best kan løses i fellesskap. Det er jeg enig i. Derfor mener Venstre at Norge trenger et fullverdig EU-medlemskap. Og jeg har klare forventninger til hvordan regjeringen bør følge opp utvalgets anbefalinger. Frem til et EU-medlemskap er aktuelt, så mener jeg Norge må knytte seg nærmere EU på flere områder. Noe av det som haster mest er å bli en del av EUs felles utenriks- og sikkerhetspolitikk. Jeg deler utvalget sin bekymring knyttet til den stadig forverrede sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa, men også deres beskrivelse av at EU tar en stadig viktigere sikkerhetspolitisk rolle, og at det kan ha konsekvenser for Norge å stå utenfor dette arbeidet. Vi støtter flertallet i utvalget sin tilrådning, som tar til ordet for at vi i tillegg til å delta i et sterkt NATO, bør foreta et taktskifte i vårt samarbeid med EU for å trygge vår egen sikkerhet. President, en annen sentral anbefaling fra EØS-utvalget er at vi må få ned det store etterslepet av lovgivning fra EU, noe utenriksministeren også har signalisert ved mange anledninger. Vi har mindre sjanse til å få gjennomslag for norske interesser i den videre utviklingen av samarbeid med EU, dersom vi ikke får ned dette etterslepet. Det gjelder blant annet EUs fjerde energipakke, også kalt ren energimarkedspakken. Det er en pakke som vil gi mer fornybar energi, sterkere forbrukerrettigheter og mer energisparing. Og for meg så er det vanskelig å se hva det er med dette innholdet som er så problematisk for regjeringen, og hvorfor det tar så lang tid. Den samme utfordringen gjelder klimaavtalen med EU. Den ble juridisk inngått i 2019, men i etterkant så har EU oppdatert sitt klimamål, og EU har oppdatert sitt klimaregelverk gjennom blant annet Fit for 55 og Repower EU.
EØS-utvalgets flertall mener at Norge bør videreføre klimasamarbeidet med EU fram mot 2050, og at det raskt må avklares om klimaavtalen skal oppdateres og videreføres. Og jeg forventer at regjeringen raskt følger opp klimasamarbeidet med EU og oppdaterer avtalen deretter. President, det er helt legitimt å mene at EU-systemet er for byråkratisk, at det er en treg mastodont av en institusjon. Men la oss ikke glemme hva som skjedde i februar 2022. Da den russiske hæren rullet mot Kiev, så ble det spådd at den ukrainske hovedstaden skulle være tatt innen få dager. Takket være ukrainsk heltemot, så skjedde heldigvis aldri det. Og med militær støtte fra EU og andre vestlige allierte, så er Ukraina fortsatt fritt. Et helt kontinent reiste seg mot Putin. EUs svar var kontant, samlet og kraftfullt. For selv om NATOs sikkerhetsgaranti ligger fast, så er det ikke NATO som har hentet ut skadde ukrainske soldater og fått dem til sykehus. Det er ikke NATO som organiserer anskaffelse av forsvarsmateriell til Ukraina. Og det er heller ikke NATO som håndterer flyktningestrømmer eller som sanksjonerer Putin. Det er faktisk EU. President, de store utfordringene, dem løser vi best i fellesskap. Og jeg er overbevist om at vi står tryggere jo tettere vi samarbeider med EU, en allianse av 27 land og nesten en halv milliard mennesker som jobber for å løse fremtidens utfordringer hver eneste dag. Økt proteksjonisme og alenegang er feil medisin, og jeg er glad for at EØS-utvalget slår fast en gang for alle at det eneste alternativet er at vi må knytte oss nærmere EU og våre europeiske allierte. Neste er Astrid Aarhus Byrknes fra KrF, deretter utenriksminister Espen Barth Eide. Byrknes, vær så god. Gode president, EØS-avtalen har tjent Norge i godt 30 år. Den har vært svært viktig for handel, klima, utdanning, Europas posisjon i verden og en lang rekke med andre viktige punkter. President, Eldringsutvalgets EØS-utredning slår også fast at Norge er godt tjent med å være en del av et fritt og et åpent europeisk marked. Samtidig mener KrF at EØS-avtalen ikke er perfekt, og den reflekterer også at det er en del avtaler der en har funnet kompromiss. Samtidig er EØS-utredningen tydelig på at det å erstatte EØS-avtalen med en handelsavtale med EU, slik Schweiz har gjort, er urealistisk i dag, og at det vil gi ustabile og uforutsigbare rammer for samarbeidet både for Norge og EU. Det er derfor ingen god idé å gå ut av EØS-avtalen. Samtidig er KrF tydelig på at det heller ikke er en god idé for Norge å gå inn i EU. EØS-avtalen bør ligge fast. President, betydningen av tilgang til det indre markedet er stor. Det gir norske bedrifter tilgang til 440 millioner mennesker. For norske eksportbedrifter er dette i mange tilfeller avgjørende. KrF er opptatt av et konkurransedyktig og bærekraftig norsk næringsliv, og den indre marknaden er derfor en viktig begrunnelse for KrF når vi sier at EØS-avtalen må stå fast. President, EØS er ikke bare viktig på grunn av sin indre marknad, men også i forbindelse med pandemien var EØS avgjørende for Norge. Takket være EØS ble Norge inkludert i EUs krisehåndtering og deltok med full tyngde i en rekke organer der pandemiresponsen ble utviklet på europeisk nivå, slik som Helsesikkerhetskomiteen og det politiske organet for kriserespons. Deltakelse i EUs felles vaksinestrategi var av stor betydning. Det må vi også huske. President, også når det gjelder klima, er norsk samarbeid gjennom EØS-avtalen svært viktig. At EU har fått på plass et velfungerende kvotesystem og stiller betydelige krav er bra. Samtidig så ser vi at norsk integrasjon på enkelte punkt kan være utfordrende. Eksempelvis vil kravene etter LULUCF være krevende med hensyn til norsk skog og hogst. Med korte referanseperioder og et krav om netto null vil ikke EUs metode for utrekning ikke alltid passe så bra. Det er også uheldig om man berekner utslipp ved å hogge et tre for så å plante et nytt, på samme måte som man hogger et tre og legger asfalt.
Det er jo en gang slik man driver skogdrift, og det må ta flere titals år før skogen igjen tar opp like mye CO2. En slik beregning som LULUCF legger opp til kan være uheldig. President, KrF har også noen bekymringer knyttet til ren energipakken, også kalt fjerde energimarkedspakke. Et eksempel er knyttet til fornybardirektivet og såkalte akselerasjonsområder. Dersom myndighetene skal peke ut på hvilke akselerasjonsområder som er egnet for fornybar energi, vil dette kunne kollidere med kommunestyrene sine synspunkt. For at kommunene ikke skal bli fråtatt den viktige rollen de har gjennom revideringen av plan- og bygningsloven, er det viktig at kommunene kan si nei til å sette av områder i sine, til akselerasjonsområder i sine kommuneplaner. Tidligere har KrF stemt imot norsk tilslutning til EU Finanstilsyn og til ACER. KrF ser at det kan være krevende med norsk tilslutning til nye EU-byråer og tilsyn som står utenfor politisk kontroll på viktige områder av nasjonal interesse. President, etter Russlands fullskala invasjon mot Ukraina har betydningen av et felles sanksjoneringsregime gjennom EU vist seg tydelig. I en tid der flere autoritære regimer er på frammarsj og et europeisk land er i krig, er det viktig å stå sammen med våre demokratiske venner og verne om folkeretten ekstra viktig. KrF er enig med utenriksministeren når han sier at EØS-avtalen er et viktig ankerfeste i en urolig verden. Takk. Da er neste utenriksminister Espen Barth Eide. Etter utenriksministerens innlegg åpnes det for replikkordskifte. Utenriksminister Eide, vær så god. Takk, president. Jeg vil begynne med å takke for perspektiver delt så langt. Og det er jo godt å konstatere at det er en relativt bred felles enighet om lesning av hva både den situasjonen vi står i og Eldring-utvalgets hovedkonklusjoner. Og jeg vil slutte meg til det de som har sagt at for alle praktiske formål så har Norge to opsjoner. Det er, den ene er EØS og videreutvikle og ivaretakelse av EØS med alle de tilleggsavtaler opp mot 100 som vi nå har, eller medlemskap. Og det er svært vanskelig, vil jeg si, jeg har virkelig lest denne rapporten grundig, å finne noe som helst faglig resonemang for at det ville være bedre å velge en av de andre kjente tilknytningsformene. Der er ulempene klart større enn fordelene, og uten at man egentlig ser ut til å oppnå det man da presumptivt skulle ha tjent på dette. Og når man følger utviklingen i land som både Storbritannia, som er ganske bekymret over effekter av Brexit, som nok ikke flertallet helt hadde sett for seg akkurat da de stemte, og det er jo helt andre stemninger overfor Europa nå enn det var i 2016. Og det er jo ikke så usannsynlig at om ikke så lenge så får vi en ny regjering i Storbritannia som har en ganske annen tilnærming til dette enn den sittende. Og det tenkes mye om hvordan man kan gjenetablere deler av det man hadde i Storbritannia der. Og i Schweiz er man også veldig tydelig på at den tilknytningsformen de nå har på mange måter er i ferd med å komme til veis ende. Den er slitsom og krevende og mangler de rettssikkerhetsgarantier som borgere og bedrifter i Norge, Liechtenstein og Island har gjennom EØS-avtalen. Så jeg tror det er lurt å legge det til grunn. Og så har jeg lyst til å understreke et poeng som jeg tror det er bare viktig at vi alle tar med oss. 1994 og 2024 er ikke bare 30 års avstand, men det er veldig, verden er veldig annerledes. 1994 eller 92 da når vi stemte her i, over EØS, og 94 da den trådde i kraft, var en tid hvor verden åpnet seg. Den kalde krigen var nettopp slutt. Man gikk inn i en periode med globalisering, og hvor frihandel sto veldig sentralt. Nå er vi altså i en tid hvor globaliseringen på mange måter er over. Det er regionalt samarbeid, det er samarbeid med de som står nærmest, og det å ha et solide ankerfester med de vi er aller nærmest, våre nordiske og europeiske naboer, er enda viktigere nå enn da. Det tror jeg det er utrolig viktig å ta inn over seg. Så sies det en del ting om at EU skulle være en slags markedsliberal blokk. Altså jeg vil jo egentlig, altså de fleste andre land så snakker man jo nærmest om EU som et helt gjennomregulert system, hvor veldig mange som ønsker markedsliberal
holdning kritiserer EU for å være for regulert, for å legge for mye vekt på miljøstandarder, på helsestandarder, på arbeidslivsstandarder, på utjevning, på solide offentlige tjenester. Så det er jo ofte kritikken i andre land, mens vi her har liksom blitt sittende med en forestilling om et markedsliberalt Europa som ikke stemte spesielt godt for 30 år siden, men som i hvert fall ikke stemmer i dag, hvis man sammenligner med andre vestlige modeller, som USA og også Storbritannia, som jo gikk ut, blant annet fordi de syntes det var for lite markedsliberalt i EU, og som har betydelig større sosiale forskjeller og betydelig svakere arbeidstakerrettigheter enn det man har i det europeiske området. Og så sier jo utredningen veldig tydelig, og dette er viktig for oss i regjeringen, sier jo at det er omtrent ingen eksempler på at arbeidslivet, regelverket i arbeidslivet har blitt svekket av EØS-medlemskapet. Tvert imot er det en lang rekke eksempler på at det har blitt strengere, tydeligere, bedre i forhold til likebehandling, standarder og virksomhetsoverdragelse. Det er en lang rekke ting hvor utvalget sier, og jeg er enig, at arbeidslivsreglene har blitt strengere i Norge. Men så må vi også, president, ta inn over oss at når sammensetningen arbeidsstokken blir mer, blir mer sammensatt med folk fra ulike land og kulturer, så er det enda viktigere at vi også passer på at de reglene som gjelder i Norge, norske og europeiske, faktisk praktiseres. Og der er det rom for forbedring. Til slutt vil jeg si at jeg slutter meg til alle som påpeker EUs sentrale betydning for en miljø- og klimadrevet omstilling av økonomien. Vi skal altså, hvis vi skal nå Parisavtalens krav, gjennom en helt fundamental transformasjon av vår og andre lands økonomi, og det å gjøre det hver for seg i sin egen lille boks er nesten uoverkommelig. Så det at vi gjør det gjennom Europas grønne giv er egentlig det nærmeste vi kommer til å oppfylle Parisavtalens forpliktelser for Norge. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Ine Eriksen Søreide. Søreide, vær så god. President, for et år siden så var finansministeren i Europautvalget og sa at Norge kom til å ta stilling til CBAM når EU hadde tatt stilling til CBAM. Det skjedde jo da to dager senere, som utenriksministeren vet. Og som svar på spørsmål i Europautvalget forrige uke, så sa utenriksministeren at det var hevet over tvil at det ville lønne seg for Norge å være på innsida. Det ville også, som han sa, være svært problematisk å være på utsida, og sette Norge i en veldig rar situasjon å være i det indre marked, men utenfor CBAM. Han gikk videre i svaret til å si at jeg tror norsk industri og norsk fagbevegelse ser på det som nærmest en katastrofe om vi skulle ende opp med å ikke ha den barrieren som alle likesinnede land i Europa har. President, med den katastrofetenkningen og med så stor vekt på hvor ille det vil være stå utenfor, hvorfor skjer det ingenting i regjering med tanke på tilslutning til CBAM? Utenriksminister Eide. Jeg vil først si at jeg synes det var veldig godt sagt, det som ble referert fra Europautvalget. Og dette er jo helt i tråd med det både fagbevegelsen og næringslivet sier, nå som man har sett seg ganske grundig inn i hva dette betyr. Dette er jo en helt nødvendig, et nødvendig supplement til kvotesystemet for å hindre karbonlekkasje, og det kan man ikke lenger bare gjøre ved å undergrave sin eget regelverk, men faktisk å pålegge en pris på innkommende varer og tjenester tilsvarende det ville kostet å produsere i Europa. Og derfor ville det, når det først er sånn at EU innfører CBAM, vil det være svært vanskelig å stå utenfor. Så, som jeg også sa litt senere i det samme resonemanget, så er det jo slik at siden vi ikke er med i EUs tollunion og har frihandelsavtaler mot andre land, så mener jeg dette er kompatibelt, men det må gjennomgås grundig for å sørge for at vår tiltredning til karbongrensejusteringsmekanismen, som det heter, CBAM, skjer på en måte som er forenlig med de andre avtalene vi har til tredjeland, og derfor tar det litt tid. Men vi jobber med saken og har tenkt å fortsette med det. Så er det. Ja, president, det tar jo ikke litt tid, det tar jo veldig lang tid. Og jo lengre tid det tar, jo vanskeligere blir det for Norge også å påvirke, og det er jo fordi beslutningen nå er fattet i EU.
Og det bringer meg over til et annet vesentlig poeng i Eldring-utvalgets rapport. De skriver at utvalget har merket seg at man fra regjeringens side gir uttrykk for at spørsmålet om EØS-relevans ikke kan vurderes før et forslag er endelig vedtatt i EU. Det er for sent. Det tror jeg både utenriksministeren og jeg er helt enige om. Spørsmålet er jo da, med den kunnskapen som nå ligger fra Eldring-utvalgets side, hvor de peker på veldig mange konkrete ting Norge må gjøre for å komme tidligere og tydeligere i inngrep med prosessene i EU, hvordan vil regjeringen helt konkret følge opp de anbefalingene som ligger der? Og for eksempel jobbe med EØS-relevans på et helt annet og tidligere tidspunkt. Utenriksminister Eide. President, jeg kan bekrefte at utenriksministeren er enig med spørreren om dette og med utvalget. Det er i utgangspunktet sånn, president, at EØS-avtalen gjør at EU først bestemmer seg, og så kommer vår tilpassning. Så det ligger en naturlig forsinkelse i det, og det er noe vi visste da vi gikk inn i avtalen, og det har vi fått bekreftet overall. Sånn er det. Men Eldring-utvalget har rett i at en del av det arbeidet vi ofte begynner med etterpå, kan vi begynne med før. Og det er nettopp en del av de konkrete forslagene som jeg vil for øvrig berømme igjen, hele utvalget og leder Eldring, for nettopp har kommet med helt konkrete forslag. Det er ikke bare vurdere, se på og komme tilbake til kanskje, men det er konkrete forslag, og akkurat dette er et konkret forslag som jeg ønsker å følge opp, for det gir mening å være forberedt. Det betyr ikke at vi skal trekke konklusjonene før man er ferdig, men man kan begynne arbeidet med å se på EØS-relevans, så er det en måte å redusere etterslepet på. Neste replikk er fra Christian Tybring-Gjedde. Tybring-Gjedde, vær så god. Takk, president. Denne salen og andre steder så får man høre alt som er umulig å få til uten å være EU-medlemmer. Også i dag så fikk vi eksempler på at vi snakket om vaksiner, vi snakket om forsvarssamarbeid, vi snakket om migrasjon, vi snakket om støtte til Ukraina. Så man tar opp alle de tingene vi får til, altså man svartmaler situasjonen. Og det er litt underlig, i stedet for å finne de tingene hvor vi absolutt ikke får det til, så kanskje lete etter det. Og når det gjelder det vi absolutt ikke kan få til, så er det jo sånn at vi har unike ressurser i dette landet som Europa er mer avhengig av enn at vi er avhengig av Europa. Men selvsagt er det fordel å ha et åpent marked gjennom EØS-avtalen, men vi har altså en helt unik situasjon. Mye bedre enn Schweiz eller også Storbritannia for den saks skyld. Så mitt spørsmål til utenriksministeren, bruker utenriksministeren disse fortrinnene som vi har til å få gjennomslag for Norges tilknytning til de organisasjoner og andre former for samarbeid som Norge er tjent med, og da eksempelvis romsamarbeidet, brukes dette aktivt? Altså for eksempel energibehovet til Tyskland og andre. Utenriksminister Eide. President, hvis representanten Tybring-Gjedde mener om vi skal gjøre det gjennom en form for utpressning, altså hvis ikke sånn, så sånn, det tror jeg ikke ville være formen å gjøre det på. Men jeg kan forvisse representanten Tybring-Gjedde om at EU-kommisjonen er veldig klar over at Norge er et svært interessant land i forhold til at vi er den største energileverandøren til Europa etter at Russland falt bort. Vi har svært store ressurser, vi har selvfølgelig svært attraktive fiskeriressurser, men vi har også mineraler, sjeldne jordarter, som det er stadig mer interesse for, fordi man ikke ønsker å kjøpe det fra, nødvendigvis fra Russland eller kinesiske eide interesser i Afrika. Så det er vel kjent. Og så er det slik at vi har en interesse, og de har en interesse av et godt samarbeid med Europa. Og i von der Leyens nylige møte med statsministeren, altså kommisjonens president, forrige søndag, så var jo det veldig tydelig i de samtalene de hadde, og også det som ble sagt offentlig, at her er det en forståelse av en gjensidig interesse for et tett og godt samarbeid som vi tjener på, men som også EU har glede av. Ja, takk for det, president. Det betyr at EU-medlemskapet er helt irrelevant i denne sammenhengen. Det er jo greit nok til å ha en diskusjon som egentlig snakker om EØS-avtalen, for det som er viktig. Når utenriksministeren sier at det er utpressing, eller sier at det kan oppfattes som utpressing, så vil jeg heller kalle at det er diplomati. Det er ofte at de sterke maktene har mer innflytelse på verdenssamfunnet enn de fattige og mindre, og i denne sammenhengen så er vi en stor makt. Og om du da samtaler med noen og sier at vi blir enige om at det er gjensidig avhengig av hverandre, så er det for så vidt greit nok, men mitt spørsmål var til utenriksministeren, om han aktivt forteller Tyskland og andre, som er helt avhengig av norsk eksport av visse varer, gjerne altså mineraler, at man sier at da er det naturlig at, dersom det betyr at det er det naturlig at norsk industri, for eksempel får tilgang til romsamarbeidet, som er viktig for Norge, eller er det slik at man ikke forholder seg til den måten som jeg mener, jeg tror de fleste mener der ute, er diplomati, bruke det som vi kan bruke, for alt er verdt.
Utenriksminister Eide. På den måten er det klart at vi i vårt diplomati bruker det poenget at vi er viktige for Europa, at vi har mye å tilby hele tiden. Svaret på formulert slik er svaret selvfølgelig ja, det bør jo alle land gjøre. Men jeg vil for øvrig si at jeg er optimistisk for at vi får til fremgang i det viktige området romsamarbeid, secure connectivity. Jeg mener at nå vi opplever at vi nå er på en god kurs, og det er ikke fordi vi har sånn presset på og sagt at vi truer med å holde tilbake gassen vår, det er rett og slett fordi vi jobber systematisk med europapolitikken, og der er både det å vise hva vi har å bidra med, men også det å vise at vi som en part i en avtale med gjensidige forpliktelser lever opp til den forpliktelsen, for det er jo ingen som har tvunget oss til å gå inn i EØS-avtalen, men det vi jo underskrev på, og som EU og de andre partnerne ønsker på, er at vi skal jobbe sammen for å utvikle et indre marked med like standarder, og da ligger det til oss og til dem å sørge for at det blir også realiteten. Neste replikk er fra Ingrid Fiskaa. Fiskaa, vær så god. President. Kampen for faste tilsettinger og mot sosial dumping i arbeidslivet, det er avgjørende både for økonomisk trygghet for den enkelte og et samfunn med små forskjeller. Og denne kampen den blir vanskeligere på grunn av EØS. Et eksempel på det er innleieforbudet, for det rødgrønne stortingsflertallet vedtok tidlig i denne perioden et forbud mot innleie i byggebransjen i Oslo, Akershus, Vestfold og Telemark. Og så har altså bemanningsbransjen tatt saker til retten, fordi de mener at forbudet er i strid med EØS-reglene, og ESA truer med EFTA-domstolen. Dersom de skulle få medhold og et demokratisk vedtak som er gjort i denne salen skulle bli overprøvd av en domstol, hva vil regjeringen gjøre for å forsvare vedtaket? President, dette er en svært viktig sak for oss, og dette er jo et eksempel på en av de sakene vi prioriterer, fordi arbeidslivsspørsmål er særlig viktige. Og vi mener at vi har en god sak, og vi kommer til å stå på den saken for å vinne den. Og da er det unaturlig å begynne å si hva man gjør hvis man ikke vinner den. Vi mener at vi argumenterer godt for dette, at vi mener at vårt standpunkt er helt forenlig med EØS-avtalen. Og dette er også et argument for der hvor også Marit Arnstad helt riktig sa, det lønner seg å rydde opp i etterslepet generelt, for å kunne gå tydeligere inn med klare standpunkter og jobbe hardt for de interessene der de virkelig betyr noe. Og dette er et eksempel på det, akkurat som vårt synspunkt på minstelønnsdirektivet, som kan være bra i Sør-Europa, men som ikke passer med den nordiske arbeidslivmodellen. Der er vi for øvrig enige med andre nordiske land, ikke minst Danmark, og støtter dem i en sak de har. Så dette er området vi prioriterer innen rammen av EØS-avtalen og kjemper for. Neste replikant er Bjørnar Moxnes. Moxnes, så god. President, EUs energikommissær Kadri Simson har i et brev til regjeringen varslet mottiltak dersom Norge ikke innfører fjerde energimarkedspakke innen midten av august. Barth Eide har i Nationen uttalt at i prinsippet kan det komme sanksjoner mot andre deler av avtalen, men jeg tror vi skal finne ut av det. Mitt spørsmål er om EU ifølge EØS-avtalen kan tilsidesette andre vedlegg av avtalen enn den uenigheten faktisk angår, og hva slags sanksjoner det i så fall er snakk om. Jeg vil vise til artikkel 102 i EØS-avtalen, som sier at ved uenighet om innføring av et vedlegg til avtalen, så kan det vedlegget settes ut av spill av EU. Ingenting om at tidspunkt har noe å si i forhold til sanksjoner. For det første, president, så var det altså ikke slik at Kadri Simson snakket om hele dette fjerde energimarkedspakkeområdet. Hun snakket om fornybardirektivet og noen særlige deler av dette. Og dette er altså spørsmål som har ligget på både vår og forrige regjeringsbord siden 2018, og hvor det er i og for seg riktig å si at Norge har vært sent ute med å gi et svar, med å forholde seg til dette som vi burde. Nå har vi en stor opprydning i dette etterslepet, og der skjer det mye og bra i forhold til både
på både matsiden i forhold til finansspørsmål, men vi vet at vi ligger litt etter på energi og jobber nå med nettopp det på de områdene som er viktige å ta ut. Jeg tror vi skal ha gode svar på dette i forhold til å redusere etterslepet. Det er riktig, vi bestemmer selv når vi endelig gjør dette, men vi har også en gjensidig forpliktelse om i hvert fall å besvare, altså forholde oss til at det er gjort vedtak i EU som er EØS-relevante og som vi er nødt til å gi en tilbakemelding på. Det er riktig, og så deretter sagt så skal vi gjøre det på en måte som er i tråd med norske interesser. Moxnes. Takk for svaret. Det er mulig at spørsmålet var litt upresist stilt, da. Men det dreier seg om hvilken adgang EU har til å sette inn mottiltak mot Norge. Så det berører jo egentlig norsk selvstyre og hvor inngripende makt EU har overfor det norske selvstyret. Reservasjonsretten ligger som en del av EØS-avtalen. Vi har en rettighet til å si nei, legge ned veto, hvis vi vil. Hvis så skjer, så reguleres det som skal skje av artikkel 102, som sier at det berørte vedlegget kan settes ut av spill. Og om vi skulle lagt ned veto da mot EUs fjerne energimarkedspakke, så kan EU i så fall sette ut ACER av spill. Og det er vel kanskje noe som Norge kunne ha levd med, president. Men spørsmålet er altså, har EU rett til å sette andre deler av avtalen ut av spill enn det berørte vedlegget? Utenriksminister Eide. Representanten Moxnes gjengir jo riktig, altså hva som står i 102, og det er altså relevante deler som da vil bli satt ut av spill i ytterste konsekvens. Det er jo veldig usannsynlig at det vil skje, fordi man finner jo gjerne fram til midlige ordninger i sånne saker. Men jeg vil også understreke at det er ingen fordel for Norge å søke å ikke være integrert i det nære energisamarbeidet med Europa. Vi har så tjent enorme penger på gassalg. Det blir ofte snakket som om dette bare dreier seg om strøm. Det dreier seg også om å regulere gassmarkedet i Europa. Og veldig mye av det som har skjedd de siste årene i EU har jo vært en tilpassning til det Norden begynte med på 90-tallet, hvor det har hatt en dyp integrasjon av det nordiske energimarkedet, og det har nå utvidet seg også til Europa. Og den hele ideen om at dette kom med ACER er jo rett og slett empirisk feil, og det er også godt beskrevet i utredningen, som jeg anbefaler alle å lese. Replikkordskiftet er omme, og vi går tilbake til den ordinære tallisten. Nils Ole Fossø fra Arbeiderpartiet er neste, deretter Ingjerd Skiskaug. Fossø, vær så god. President, jeg vil begynne med å takke statsråden for en utmerket redegjørelse han holdt den 23. april, og også hans innlegg i dag. Det er dramatiske tider i Europa, og Europa må stå samlet, og Europa står samlet. Den forverrede sikkerhetspolitiske situasjonen krever et tett og omfattende europeisk samarbeid. I en stadig mer rivaliserende geopolitisk landskap, med tiltakende rivalisering og uforutsigbare rammevilkår, har Norge en sterk egeninteresse i et samlet Europa. Dette er avgjørende også for Norges trygghet. Og når autoritære krefter forsøker å splitte oss, er det viktigere enn noen gang at vi holder sammen, og derfor er det viktig å styrke og videreføre EØS-samarbeidet. Som følge av Russland sin ulovlige krig i Ukraina, har også Norge blitt viktigere for Europa. Vi har trappet opp både gassproduksjon og sikkerheten på sokkel, og Norge er og skal være en pålitelig leverandør av olje og gass til resten av Europa. President, vi er enige om at NATO er grunnpilaren i norsk sikkerhetspolitikk. EU spiller allikevel en viktig rolle i europeisk sikkerhetspolitikk, men det er viktig at utviklingen i EU på det sikkerhets- og forsvarspolitiske området utfyller og ikke dubliserer NATO. På den måten bidrar EU til å styrke og forsterke det transatlantiske samarbeidet. President, Russlands folkerettsstridige angrepskrig utfordrer alt vi står for. Vi må derfor gjøre det vi kan for å støtte Ukraina sin frihetskamp, som kan bli langvarig. En fremtidig gjenoppbygging av Ukraina forutsetter at de vinner krigen. Situasjonen i Ukraina er svært krevende for tiden, og det er en prekær mangel på luftvern. Med Nansen-programmet legger vi den langsiktige støtten til Ukraina fra Norges side. Men vi kan ikke alene bidra til at Ukraina vinner.
Vi er både nødt og forpliktet til å bidra i fellesskapet som støtter Ukraina, både i NATO og med EU. Det praktiske sikkerhets- og forsvarssamarbeidet med EU har blitt styrket siden krigen startet. Norge bidrar med militær bistand gjennom EUs eget støtteprogram. Vi deltar med EU-land om å utdanne ukrainske soldater, og vi har sluttet oss til EUs ammunisjonssamarbeid. I tillegg har EØS-avtalen sikret norsk deltakelse i EUs program for økt produksjonskapasitet, europeisk ammunisjonsindustri og programmet for felles europeisk forsvarsanskaffelse. Gjennom en tett samhandling med EU bygger vi opp Europas og Norges sikkerhet. Vi opprettholder støtten til Ukraina samtidig som vi bygger egen forsvarsevne. President, Norges verdensledende forsvarsindustri er viktig for Europa, og Europa er viktig for forsvarsindustrien. Norsk industris uttelling på første tildelingsrunde i ASAP-programmet viser dette tydelig. President, Eldring-utvalget avga nylig sin NOU, Norge og EØS, utvikling og erfaring. Og NOU-en har viet kapittel til utenriks, sikkerhet og forsvarspolitikk. Utvalget har klare tilråding på området. Vi bør fortsatt søke tett samarbeid med EU på området. Vi bør knytte oss til relevante nye EU-initiativ, også når de faller utenfor EØS. Vi bør følge opp EUs ambisjon om et strategisk partnerskap med sikte på en nærmere avklaring av hvordan et slikt samarbeid kan utformes. Og utvalget understreker at Europa står i dag overfor den mest krevende situasjonen siden 2. verdenskrig. President, dette er anbefalingen vi må ta med oss videre i debatten, som bidrar til å styrke vår felles trygghet, uavhengig om man er tilhenger av norsk EU-medlemskap eller ikke. President, Andøya Space, sammen med resten av Norges romsatsing, er i verdensklasse. Verdensrommet blir stadig viktigere for nasjonal sikkerhet, vår militære evne og forsvarssamarbeidet med NATO og EU. Det er betryggende å høre at utenriksministeren legger en betydelig innsats for å knytte Norge til EUs program om sikker satellittkommunikasjon, og at de er klart å starte forhandlingen så snart EU har vedtatt sitt forhandlingsmandat. For norsk rom- og forsvarsindustri vil en deltakelse gjøre det lettere å bidra til å styrke norsk, europeisk forsvarsevne og motstandskraft. President, forsvarssamarbeidet med EU har blitt styrket siden krigen startet. Det må vi fortsette med. Behovet for et nært samarbeid med EU er viktig og nødvendig, og det handler om Norge og Europas sikkerhet. Neste er Ingjerd Schou fra Høyre, deretter Bengt Fasteraune. Schou, vær så god. Takk, president, og takk til utenriksministeren for en god redegjørelse. Entusiasmen for at en utredning fra EØS-utvalget som slår fast hvor avgjørende viktig EØS-avtalen er for norske interesser, og at det ikke er realistisk å tenke en alternativ tilknytningsform som ivaretar norske interesser bedre, deles med utenriksministeren. Og president, Høyre hadde gjerne sett at Eldring-utvalget hadde hatt et mandat å vurdere også konsekvensen av et fremtidig norsk medlemskap i det europeiske fellesskapet. Minst to generasjoner har gått glipp av den debatten. Høyre frykter ikke slik kunnskap. Høyre vil arbeide for å få på plass et tilsvarende fremtidsrettet kunnskapsgrunnlag som det utvalget har levert om årene som ligger bak oss. Vi vil fremover. Og president, med Høyre i regjering, vil vi gjøre denne kunnskapsproduksjonen. De partier som i denne sal som fortsatt står for en ren motstand mot EØS-avtalen, bør etter min mening ta en tenkepause og vurdere sitt standpunkt grundig. Mye av EØS-skepsisen har vært knyttet til energifeltet, og en fersk dom fra Høyesterett slår fast at Stortingets vedtak om tilslutning til energibyrået ACER var lite inngripende. Det er ikke hold i påstandene om EU som et slags antidemokratisk monster som sluker Norges mulighet til å fatte beslutninger på områder av viktige samfunnsinteresser. Og president, jeg finner det interessant at EØS-motstanderne, som snakker på inn- og utpust om selvråderetten, ikke ser ut til å ha reflektert over muligheten til å nå fram med nasjonale prioriteringer i en verden slik den faktisk er. Retten til selv å bestemme og ikke være med på beslutninger som angår oss er lite forlokkende, men det er å svikte lederskap.
President, Høyre hadde i forrige uke en høring med næringsliv og sivilsamfunnsorganisasjoner om sårbarheter ved EØS-avtalen, og flere etterlyste en ny tilnærming til hvordan vi arbeider med EØS-saker i Norge. Og vårt selvvalgte utenforskap gjør det krevende å utøve reell innflytelse på lovgivningsprosesser i EU. Næringsliv og organisasjonene er godt representert i Brussel og sentrale europeiske hovedsteder, og er ofte langt foran det politiske Norge i kunnskap om pågående prosesser. President, vi vet at Danmark har en strukturert prosess for å involvere næringslivet i tidlig fase, og det bør Norge se på. Jeg tiltrer utenriksministerens understrekning i redegjørelsen om betydningen av samarbeid med det europeiske fellesskap i den nåværende sikkerhetssituasjonen. EUs initiativ på forsvarsområdet har blitt møtt med en viss skepsis, som noe som stjeler ressurser fra NATO. Det er vi forbi. Europeisk fellesskap konkurrerer ikke mot NATO, det utfyller NATO. EU har en verktøykasse til for eksempel utvikling av militær industriell kapasitet og militær mobilitet, som det er i norsk interesse å ha best mulig tilgang til. Og det er foruroligende, president, at Senterpartiet, et forsvarsvennlig parti, lar sin inngrodde EU- og EØS-motstand bli hinder for en slik tilknytning. EØS-avtalen har en stor styrke i at den er dynamisk og oppdateres etter hvert som EU oppdaterer sitt lovverk. Det fordrer at vi leverer vår del av forpliktelsen, som er å ta ansvar for rask og effektiv innlemmelse i hjemlig lovverk. Og regjeringen, etter mitt syn, må gjøre en bedre arbeid for ikke at vår forhandlingsposisjon overfor EU skal bli dramatisk svekket. EU utvikler mer politikk av relevans for oss som ikke nødvendigvis er EØS-relevant. Mye av politikken er rettet inn mot å styrke EUs konkurransekraft og sikkerhetspolitiske posisjon i forhold til omverden, altså utadrettet. Hvis vi ikke engang klarer å oppfylle vår kjerneforpliktelser i EØS-samarbeidet, hvordan, president, kan vi da forvente at EU setter av kapasitet til å inkludere oss på områder som ikke engang har automatisk adgang til? Og det er interessant å høre utenriksministerens vurdering av risikoen for at vi havner i en situasjon hvor EU rett og slett mister motivasjonen for å opprettholde EØS-avtalen. President, la meg nevne Italias tidligere statsminister Enrico Letta. Han kom for kort tid siden med grundig gjennomarbeidede anbefalinger for styrking av det indre markedet det neste tiåret. Det har vært taust i regjeringen om rapporten, enda det indre marked angår oss. Og Letta slår fast at det indre markedet er et av EUs sterkeste konkurransefortrinn, men at det nå trenger en skikkelig boost for å fortsette å være det. Takk. Neste er Bengt Fasteraune fra Senterpartiet, deretter Linda Monsen Merkesdal. Fasteraune, vær så god. President, takk til utenriksministeren for en grundig redegjørelse. På mange områder, også sikkerhetspolitisk, som i dag viser seg i hele sin bredde, har vi et godt samarbeid med EU og andre europeiske partnere og allierte. Norge har med noen få unntak sluttet seg opp om EUs sanksjoner mot Russland. Vi kan likevel, fordi vi står utenfor EU, ta særlig hensyn til en bærekraftig fiskeriforvaltning og bevare den grunnlovsfestede retten til ytringsfrihet uten forhåndssensur. Vi har samarbeidet tett med Ukraina om finansiell og humanitær støtte samt håndtering av ukrainske flyktninger. Nansen-programmet er unikt og åpner for samarbeid. Fleksibilitet, pragmatisme og godt politisk og diplomatisk håndverk har vært nøkkelen til dette, selv når tåken legger seg og alvoret tynger. I tillegg kommer støtte til helse og medisinsk evakuering og støtte via EUs sivile beredskapsmekanisme, og Norge har deltatt i EUs samarbeid for sivil beredskap siden 1982. Det er det verdt å ta vare på i fremtiden. President, internasjonal våpendonasjon og kjøp direkte fra industrien og treningen på utstyret som kjøpes har vært og er fortsatt avgjørende for Ukrainas forsvarsevne. Det er avgjørende med samordning mellom nasjoner.
Akkurat som Norge gjør store innkjøp og samarbeider godt med forsvarsindustrien i allierte og likesinnede land, bidrar Norge med våpen- og utstyrsproduksjon i verdensklasse. Det så vi senest med norsk tilslutning til ASAP-programmet, der norske våpenprodusenter fikk tildelt en stor brøkdel av totalrammen. Norsk våpenproduksjon er avgjørende for Ukrainas seier og europeisk sikkerhet. President, for å kjempe mot de russiske invasjonsstyrkene er behovet for godt trente soldater kjent. Sammen med våre parter og allierte bidrar Norge til trening av ukrainsk personell gjennom flere program. Herunder EUs treningsprogram EU-MAM, det britiske et treningsprogrammet Interflex, samt trening i Norge, eksempelvis spesialistutdanning i Trøndelag. Norges medlemskap i NATO er fundamentet for norsk sikkerhet og forsvar, sa utenriksministeren. Det er i Norges interesse med et tett samarbeid med våre allierte, enten det er med USA, Storbritannia, Kanada, enkeltland i EU eller EU selv. Dette må skje i en mellomstatlig ramme. Som utenriksministeren påpekte, har EU vært flink til å ikke duplisere NATO-funksjoner. For Norge er det viktig at man fortsetter i det sporet. Norge skal være en god alliert og samarbeidspartner for alle våre venner i Europa og resten av verden, uavhengig av vår tilknytningsform til EU. President, etter EU-valget i juni vil det bli utpekt en ny EU-kommisjon. De vil ha en enorm oppgave foran seg i å snu utviklingen for EUs medlemsland, der veksten har stagnert voldsomt sammenlignet med land som Kina, India og USA. Akkurat som vi ofte trekker på erfaringer fra andre land i norsk debatt, kan EU hente erfaringer fra Norge. Senterpartiet mener det er mye å hente i EU fra regjeringspolitikk om å flytte makt og penger nærmere der skoen trykker, en styrking av arbeidstakers rettigheter og mindre detaljstyring fra byråkrater. President, som utenriksministeren trakk frem, har både Norge og EU satt seg ambisiøse mål for en grønn omstilling av økonomien. Det er i den sammenheng viktig for både Norge og EU at man har folkelig støtte for den politikken som føres i hverdagen. Dette har EU fått oppleve de seneste månedene, der den grønne given har møtt stor motstand. Det vil bli krevende for den nye kommisjonen å gjennomføre endringer. Samtidig er målet om å kutte utslipp noe EU-borgerne virkelig ønsker. I sånne situasjoner er det viktig at man justerer kartet til terrenget uten å miste målet av syne. Man må alltid ha målet av syne. I Norge har vi også følt dette på kroppen. Skyhøye strømpriser, til tross for tilnærmet 100% fornybar strømproduksjon og produksjonsoverskudd, har ført en stor folkelig motstand, naturlig nok. Regjeringen har avhjulpet situasjonen med ekstraordinære tiltak som strømstøtteordningen, men handlingsrommet er begrenset. Derfor er det helt nødvendig at vi justerer kartet til terrenget, ikke bygger flere utenlandskabler og sier nei til ytterligere begrenser i Norges handlingsrom. Derfor er det uaktuelt for Senterpartiet å innlemme fjerde energimarkedspakke. President, for Senterpartiet er det viktig at vi står opp for norske interesser og samtidig har et godt samarbeid med våre venner i Europa. Selv om vi helst skulle sett en annen tilknytningsform til EU, tuftet på likeverdige parter som ga mer rom for folkestyret. Neste linje er Hansen Merkestad fra Arbeiderpartiet, deretter Hårek Elvenes. Merkestad, vær så god. President. Først vil jeg takke utenriksministeren for en grundig og god redegjørelse. Og i løpet av de siste 30 årene har EØS-avtalen vist seg å være en viktig handelsavtale i norsk politikk og økonomi. Denne avtalen har ikke bare tjent norske interesser godt, men har også vært viktig i møte med de stadige endringene i Europa og en verden i konstant utvikling. Hovedbudskapet fra utredningen er tydelig. Norge ville vært betydelig fattigere uten EØS-avtalen. Og et godt eksempel på dette, president, er Vestlandet. EØS-avtalen har tjent Norge godt gjennom et kvart århundre med høy vekst i sysselsetting og reallønn, stabile lønnsfordeling og sterk vekst i offentlige tjenester. Vestlandet har vært et knutepunkt for norsk handel gjennom århundre og har spesielt nytt godt av denne avtalen. Dette bekrefter Menon Economics i sin ferske eksportmelding for 2023.
Vestlandet eksporterer mest, var en av overskriftene i rapporten. Samtidig sier statsminister Jonas Gahr Støre, hvis Vestland lykkes, lykkes Norge. Men da er det viktig å huske på at nettopp EØS-avtalen har hatt en stor betydning for denne suksessen. Gjennom en grundig analyse og vurdering har Eldrid-utvalget kommet fram til at EØS-samarbeidet er avgjørende for mange ulike politiske områder. Samtidig fjerner ikke EØS-avtalen behovet for en nasjonal klima- og miljøpolitikk. Norge har fremdeles handlingsrom til å utforme effektive virkemidler som tar hensyn til klima, energi, industri og naturutfordringer. Det er viktig å koordinere innsatsen mellom ulike fagdepartement for å sikre helhetlig tilnærming til disse komplekse problemstillingene. EUs overordnede klima- og miljømål har en betydelig innvirkning på utformingen av regelverket innenfor en rekke sektorer, inkludert energi, transport, industri og finans her hjemme i Norge. Derfor er et samarbeid med EU på disse områdene viktig og nødvendig for Norge. Vi skal ikke stå utenfor EUs omstilling. Norge skal være en aktuell samarbeidspartner også i fremtiden. Utredningen fra Eldrid-utvalget viser tydelig at EØS-avtalen gir Norge større fordeler inn i EU. President, det er også viktig å være åpen om politiske prosesser og beslutningsgrunnlaget bak de. Åpenhet er en forutsetning for demokratiet, og derfor må både prosesser og begrunnelse for vedtak være tilgjengelig for offentligheten. Dette er spesielt viktig når det gjelder komplekse internasjonale avtaler som EØS-avtalen, som berører en rekke politiske områder. Norge må fortsette å følge nøye med på utviklingen innenfor EU, spesielt når det gjelder klima- og miljøpolitikk, og sikre at samarbeidet med EU styrker norsk klima-, energi- og næringspolitikk. Samtidig må vi være åpen for å vurdere nye tiltak og løsninger for å møte fremtidens utfordringer på best mulig måte. EU, EØS-avtalen og Norges klima-, energi- og næringspolitikk må ses i sammenheng for å sikre fortsatt vekst og utvikling i Norge. Takk. Neste, Hårek Elvenes fra Høyre, deretter Rune Støstad. Elvenes, vær så god. President, først vil jeg takke utenriksministeren for en innsiktsfull redegjørelse med en grunnleggende tro på EU. Et fellesskap på 27 nasjoner som faktisk søker og som lykkes i å løse grenseoverskridende utfordringer der nasjonalstatene kommer til kort. Det går også igjen som en rød tråd i Eldringsutvalgets innstilling eller rapport. President, motstand mot EØS-avtalen var en av hovedsakene for Senterpartiet før stortingsvalget i 2021. Redningsplanken etter regjeringsforhandlingene ble et regjeringsoppnevnt utvalg som skulle vurdere erfaringene fra EØS-avtalen og andre avtaler med EU. Utvalget har nå talt. Svaret ble neppe slik som Senterpartiet hadde håpet på. Erfaringen med EØS-avtalen gjennom de siste 10 årene er nå grundig utredet, og konklusjonene er entydige. Sitat. EØS-avtalen har tjent Norge meget godt og gitt betydelige gevinster for Norge. Norges inntreden gjennom det indre marked har bidratt til økt handel, mer konkurranse og høyere velstand enn det som ellers hadde vært tilfelle. Sitat slutt. President, EØS-avtalen er ingen perfekt avtale. Og det er heller ikke å forvente at ikke medlemsland skal oppnå de samme betingelsene som et medlemsland. Dessuten vil EU ikke akseptere at enkeltland vil håndplukke hvilke forpliktelser de påtar seg. President, siden midten av 1970-tallet har ulike regjeringer hatt som mål å samarbeide tett med EU. EU anno 2024 er knapt sammenlignbart med EU på 1970-tallet. Den gang bestående av 12 stater, der det indre markedet enda lå 20 år frem i tid. EU i dag et indre marked, men det er så mye mer, president.
Forutsetningen for å få gjennomslag er at Norge prioriterer de viktigste sakene på et tidlig tidspunkt, setter inn tilstrekkelige ressurser og begrunner sine synspunkter godt, skriver Eldring-utvalget. Så mitt spørsmål til utenriksministeren må da bli, setter vi av tilstrekkelig med ressurser, og er vi tidlig nok på EU-ball? President, Senterpartiets alternativ til EØS-avtalen er en handelsavtale med EU. Norge vil ikke da være en del av det indre markedet, slik som det britiske eksperimentet Brexit. Det er sterke holdepunkter for at Brexit så langt har hatt negative effekter på økonomien i Storbritannia. Økonomisk forskning viser at utviklingen samlet sett har blitt rammet negativt av Brexit, ifølge de forskningsrapportene som Eldring-utvalget bygger sin rapport på. President, vi vet altså hva vi har i vente hvis vi velger å erstatte EØS-avtalen med en frihandelsavtale. President, EU har satt seg mål om å utvikle en romfartsstrategi for sikkerhet og forsvar. Norge har et satellittmiljø i verdensklasse som er avhengig av et tett samarbeid med EU for å kunne videreutvikles. Det haster å få på plass en avtale med EU på dette feltet for å være godt posisjonert når kontrakter skal tildeles. Andøya Space har enorme utviklingsmuligheter dersom myndighetene er villige til å være en proaktiv døråpner i et tett samarbeid med EU. President, i 2025 vil EU få en egen kommissær for forsvar. Det er en direkte konsekvens av EUs ambisjoner om å utvikle felles sikkerhetspolitikk og virkemidler i møte med en svært krevende sikkerhetspolitisk situasjon. Dette kommer også tydelig til syne i svaret på Russland sin invasjon av Ukraina. Eldring-utvalget konstaterer at det utenriks- og sikkerhetspolitiske samarbeidet mellom EU og Norge er dypere og bredere enn noen gang. Men EØS-avtalen setter begrensninger for samarbeidet på dette feltet. Og det er verdt å merke seg at både Forsvarskommisjonen og Eldring-utvalget påpeker behovet for å få på plass avtaler om det sikkerhetspolitiske som ikke dekkes av EØS-avtalen. Og så er det jo litt fornøyelig at Aftenposten faktisk telte opp at utenriksministeren nevnte ordet sikkerhet 22 ganger i sin redegjørelse. Og president, det er ikke uten grunn. Til slutt, oppsigelse av EØS-avtalen vil være en dyp uansvarlig politikk og plassere Norge på sidelinjen. Vi trenger ikke mindre samarbeid med EU, men et tettere samarbeid for å ivareta vår nasjons interesse. Neste er Rune Støstad fra Arbeiderpartiet, deretter Katrine Kleveland, og de talere som her tar for ordet har en taletid på inntil 3 minutter. Støstad, vær så god. President, EØS-avtalen har vært helt avgjørende for Norges økonomiske utvikling de siste 30 årene. Den har bidratt til et omfattende samarbeid med EU, noe som har vært til fordel for norske interesser. Avtalen gir norske bedrifter tilgang på et marked med 30 land og rundt 450 millioner innbyggere. Det har utvilsomt bidratt til økt verdiskapning, bedre velferd og flere arbeidsplasser i Norge. President, et tett samarbeid med våre naboland handler ikke bare om økonomiske fordeler. Gjennom avtalen har vi også fått muligheten til å delta i ulike EU-program som støtter vår grønne omstilling og næringsutvikling. Norge bidrar til å redde liv og spiller en viktig rolle for å styrke norsk og europeisk forsvarsevne. Samarbeidet om norsk og europeisk forsvarskapasitet gir også mulighet til å bygge opp egen industri. Bare i mitt eget hjemfylke Innlandet så vil Nammo på Raufoss ha behov for 700 nye ansatte de nærmeste årene for å femdoble produksjonen til ammunisjon og til Ukraina og til å fylle lager i Norge og andre NATO-land. President, Norge har jo aktivt deltid i arbeidet med EU sin grønne omstillingsstrategi. Gjennom det samarbeidet jobber Norge for å oppnå ambisiøse mål for grønn omstilling, samtidig som det sikres europeisk konkurransekraft og sosiale rettigheter. Regjeringen prioriterer å sikre norske interesser i diskusjoner om klima, energi og miljøpolitikk i EU. Nylig så har regjeringen inngått et grønt industripartnerskap med EU, som vil gjøre at oss når klimamålene våre raskere, samtidig som oss legger til rette for økonomisk vekst.
Denne avtalen er et viktig avtaleverk for norsk næringsliv generelt, og for aktører i batteri- og råvarekjeden spesielt. Digitalisering er en annen nøkkel til næringsutvikling for fremtidige arbeidsplasser i Norge. EØS-avtalen legger til rette for innovasjon og samarbeid på tvers av grenser, noe som støtter norsk næringsliv i å dra nytte til den digitale transformasjonen i Europa. President, EØS-avtalen gir Norge mange fordeler. Samtidig er det også slik at EØS-avtalen gir Norge en sterk posisjon i Europa og et solid grunnlag for videre utvikling til næringslivet, arbeidsplasser og grønn omstilling. Jeg vil takke utenriksministeren for hans solide redegjørelse, og jeg er glad for å høre at tegn er så tydelig på hvor viktig EØS-avtalen er for å styrke norsk næringsliv, fremme grønn omstilling og skape arbeidsplasser i hele Norge. Takk. Neste, Katrine Kleveland fra Senterpartiet, deretter Ingjerd Ski Skau. Kleveland, vær så god. President, demokrati og folkestyre er viktige verdier. I Senterpartiet og Arbeiderpartiregjeringen har vi ulikt syn på EU og EØS og tilknytning til EU-politikk i høyt tempo gjennom EØS-avtalen. En sterk nasjonalstat hindrer ikke internasjonal solidaritet. At Norge fortsatt skal ha en fri og selvstendig rolle i internasjonal politikk og å samarbeide med mange. Det kan være Nordisk råd, FN, NATO og med EU. Vi kan ha egne handelsavtaler og har en egen stemme i WTO. Norge samarbeider for eksempel godt med EU om forsvar og sikkerhet. Vi bidrar mye. Andøya Space Center er kanskje Europas beste sted å sende raketter fra til verdensrommet. Norsk våpenindustri er viktig for NATOs samlet sikkerhet. President, Senterpartiet er garantist mot norsk EU-medlemskap. Det er nei-flertall på alle målinger på 18. året, og folk har sagt nei til EU to ganger. President, handlingsrommet i EØS-avtalen utnyttes best ved å komme tidlig inn i prosesser, sa utenriksministeren siste uke. Men handlingsrommet må tas, det er ikke noe vi får. For Senterpartiet gjelder dette også EUs energimarkedspakke 4. Senterpartiet vil ikke knytte Norge tettere til EUs energipolitikk. Vi stemte mot EUs tredje energimarkedspakke og energibyrå ACER i 2018. Senterpartiet vil heller ikke stemme for EUs fjerde energimarkedspakke. Norge er ikke del av valutaunionen, og uten euro kan vi sette egne skatter og avgifter. Vi kan stimulere til sysselsetting og sikre velferdssystemet. Ved et EU-medlemskap mister vi krona og får euro. Utenfor EU står vi fritt til å bestemme egen handelspolitikk, senest med en frihandelsavtale med India som gir norske bedrifter bedre vilkår enn konkurrentene i EU. President, protestene fra europeiske bønder har vært svært synlige, sa Barth Eide. Utenfor EU har Norge egen landbrukspolitikk, og tollvern er med på å gi levende distrikter, matberedskap, bedre miljø og trygg mat. Norske bønder og politikere prater med hverandre, og om det var høylytt ute på Eidsvollsplass sist uke, er det fortsatt felles forståelse hos landbruket og de politiske partiene om at jordbruksavtalen direkte mellom faglaga og staten er smart. Et eksempel er klimaavtalen der landbruket var første yrkesgruppe med egen klimaavtale. President, det er EU-valg i år. Jeg ønsker på EUs vegne høyere valgdeltagelse. Lav valgdeltagelse er et demokratisk problem, og det er skremmende at ytre høyre krefter får såpass økt oppslutning i Europaparlamentet som det kan se ut til nå. Neste, Ingjerd Ski Skau fra Høyre, deretter Marius Arion Nilsen. Skau, vær så god. Takk, president. Konklusjonen i Eldring-utvalget er at EØS-avtalen har tjent Norge og våre nasjonale interesser godt. En svakere tilknytningsform, sier Senterpartiet. Vel, vi har fått en sterkere tilknytning til arbeidet med sosial dumping og arbeidslivskriminalitet gjennom avtalen.
Vi har fått tilgang til markedet i 30 medlemsland. Vi får studere og arbeide i europeiske land utenfor stort byråkrati. Vi får gjennom avtalen tilgang til å arbeide med sikkerhet og beredskap sammen med de vi trenger å samarbeide med. Og kampen mot klimaendringer, vel, det er nok å minne om, president, at det europeiske fellesskap er i front, og EØS-avtalen er langt mer enn en handelsavtale. EU og vår EØS-avtale, men EU, arbeider på en bred front. Energikrise, pandemi, klimaendringer, stormaktsrivalisering, men nei, Senterpartiet vil ha en løsere tilknytning. Det gir ikke mening, president. Selv med EØS-avtalen så må vi tidligere inn i arbeidsprosessene. Men nei, vi leverer ikke råvarene, vi lager ikke retten, og vi må spise det vi får. Det er å være leilending. På det digitale og grønne omstillingsfeltet så er også EU i front. Matsikkerhet, kritiske råstoffer, mineraler, migrasjon og asylsystemet, satellittkommunikasjon for å samordne krisehåndtering. Der er EU foran. Vi tar det vi får. Europa og EU tar stadig større ansvar, men hva gjør vi? Jo, vi fortsetter som husmenn i det europeiske fellesskapet. Og president, jeg går tilbake der jeg sluttet i mitt forrige innlegg. Jeg skal tilbake til Letta-rapporten. Når jeg kom inn på den, så var det rett og slett fordi at dette spørsmålet kommer til å prege den europeiske og den politiske perioden som starter i EU når et nytt Europaparlament nå snart er valgt. Og det er helt avgjørende for norske bedrifters markedsmuligheter, for Norges mulighet til å dra nytte av muligheten i det grønne skiftet og for Norges totalforsvar. Og president, jeg er bekymret for om vår stemme i det hele tatt kommer til å bli hørt i disse diskusjonene, og jeg vil gjerne høre utenriksministerens vurdering og hvordan vi skal få til dette. Takk. Neste er Marius Arion Nilsen fra FRP, deretter Trine Lise Sundnes. Nilsen, vær så god. President, jeg har fulgt denne debatten her fra kontoret og nå fra salen litt, og det er opplysende å høre de forskjellige partiers holdninger til EU. Det spenner fra direkte motstand til sunn skepsis, mens enkelte andre partier, uten å nevne navn, men de to største, henstiller mer til servilitet og stilltiende aksept med alt EU kommer med. Og Arbeiderpartiets representant sa her tidligere i dag at for alle praktiske formål så er vi EU-medlemmer. Det er en urovekkende holdning og forståelse av det norske demokratiet og de norske folkeavstemningene å ha den inngangspunktet på en EU-debatt. Og Arbeiderpartiets representant snakker også om våre venner i Brussel og virker å være fullstendig overbevist om at alt EU kommer med er overtroffent, og at vi ikke skal stille spørsmål med det. Og det er her problemene starter, for det er ikke fornuftig alt det som kommer fra EU. EUs byråkratiske hær, de fremstår som de bruker stimulerende midler, for mengden direktiver, reguleringer og lover som kommer fra EU tyder på et byråkrati som aldri tar pause, aldri sover. Det som derimot ikke vokser, det er EUs økonomiske vekst. Den er rekordsvak, og Europa faller akterut. BNP per person var i 1994 1,7 ganger høyere i Norge enn i EU. I 2022 så var den BNP-en i Norge 2,9 ganger høyere enn i EU, til tross for folketallsveksten i hele perioden har vært vesentlig høyere i Norge enn i EU. Og BNP totalt har fra 1994 til 2022 økt med 230% i EU og 450% i Norge. Og EUs fasit de siste 10 år er lav økonomisk vekst, avindustrialisering og tapt konkurransekraft. I 2008 så var EUs og USAs økonomi på omtrent samme størrelse, og nå er USAs økonomi mer enn 50% større enn EUs, uten UK. Europeisk teknologisk utvikling og produksjon har falt bak både USA og Kina, og amerikanske tech-selskaper slår knockout på europeiske. Det er bare en reiselivsnæring og luksusgodenæring at europeiske land dominerer. Blant årsaksforklaringene er økte energipriser, og ifølge framskrivinger fra internasjonale pengefondet så ser den økonomiske veksten i eurozonen svært lav ut i 2024 og 2025. Og det er jo her det store problemet er. Måten Norge ser verden og EU på, der alt som kommer fra EU fremstilles som det rette, noe som vi bare må implementere, noe som vi ikke skal stille spørsmål med,
Men fasiten er at vi har et Europa som nå holder på å regulere seg selv i hel. Vi har et Europa der du ser utenlandsinvesteringene fra land som Tyskland øker stadig. Tyskerne doblet investeringen i USA det siste året. Og dette er det de store partiene her i Norge ønsker å ukritisk bare implementere. Det her diskusjonen bør være. Om i det hele tatt vi er tjent med å bare ukritisk implementere, eller om vi skal ha en reell diskusjon på alle direktivene og reguleringene EU kommer med. Neste og foreløpig siste inntegnede taler er Trine Lise Sundnes fra Arbeiderpartiet. Sundnes. President, all den tid du og jeg ikke kjøper inn et tonn aluminium og andre metaller til eget hushold, eller 8 fiskemåltider om dagen, eller sette på oppvaskmaskinen hjemme 30 ganger om dagen, men bare når det regner, for da har vi stort overskudd på vannkraft, så er altså tilgangen til like konkurransevilkår et være eller ikke være for virksomheter som har etablert seg i Norge. Og når representanten Nilsen prøver å underkjenne eller heve opp egen Norges verdiskaping, ja, så snakker han altså om de 412 milliarder kronene som var fastlands Norges eksport til EU-land i 2023. Det stemmer som representanten Arnstad sier at i forbindelse med postdirektivet så startet daværende regjering prosessen med å reservere seg. I direktivet var sanksjonen for reservasjonen at posten ville som selskap bli utestengt fra å konkurrere i det indre marked. De fleste syns i og for seg at det var bra og en rimelig pris å betale, bortsett fra posten da, som den gang konkurrerte i Sverige. Hva som skjedde siden er historie. Representanten Moxnes trekker opp at, at vi er best i klassen, og nå skal vi bli enda flinkere. Men fakta er at vi er jo ikke best i klassen, president. Vi har plukket ut det som tjener våre interesser best. Vi er sånn midt på treet, og noen ganger og lenge så har det gått bra. Men som jeg sa, så gjør altså globale utfordringer at EU nå fører en mye raskere politikkutforming enn tidligere, og de markerer i større grad enn tidligere at de som er innenfor og de som er utenfor ikke nødvendigvis behandles likt. Og dette kan vi, president, like eller ikke like, som i og for seg alt annet i livet. Men så langt så har altså samarbeidet gitt oss langt flere fordeler enn ulemper. Det er realiteten, og jeg oppfordrer til en kunnskapsbasert debatt, slik at vi ikke fører det norske folk bak lyset. Takk. Neste taler er utenriksminister Espen Barth Eide, deretter Ingrid Fiskaa. Utenriksminister Barth Eide. Takk, president. God debatt. Bare et par konkrete spørsmål jeg føler at jeg bør kvittere ut. For det første, Elvenes, som helt riktig påpeker, som også jeg har gjort, at etterslep er et problem og må reduseres. Og så spør han, bruker vi nok ressurser på det? Da vil jeg først si at det har vi i hvert fall ikke gjort til nå. Det er derfor det er etterslep. Men nå har vi satt inn et støt på akkurat det, med et nært samarbeid mellom departementene. Og det er ikke egentlig et spørsmål om antall ansatte i departementene, det er fokus på hvordan man bruker tiden sin. Og derfor har vi da en egen statssekretær i Utenriksdepartementet, som nå av pressen har blitt utnevnt til etterslepsgeneral, Maria Wetter-Esserand, som jobber med nettopp dette for å samordne innsatsen her. Og det viser seg da at når man går inn i det, så er det en god del av det etterslepet som er relativt håndterlig å få unna raskt. Og så ser man jo da ting som krever mer arbeid. Det nevnte jeg i redegjørelsen, men jeg har lyst til å bare svare på det. Så hva skal jo innom Letta-rapporten? Det er jeg glad for, fordi jeg tror vi ville stå oss veldig på om vi i tillegg til å gjøre alle debatter om EØS til debatter om Norge og vår tilknytningsform og ulike partiers syn på det, til også ha en diskusjon om hva som diskuteres i Europa. For det er nå en gang sånn at vi er et land i Europa, og den diskusjonen går==
aktivt og høylytt. Og sentrale poeng i Letta-rapporten adresserer jo blant annet det representanten Aron Nilsen, Marius Aron Nilsen var innom, nemlig Europas konkurransekraft. Hva kan man gjøre for å bygge ut mer samordnet infrastruktur for å få det man kaller en femte, såkalt femte frihet, som går på innovasjon, forskning, utdanning, og satse mer på det, og hvordan man kan gå videre på det sporet vi har sett med mer satsing på aktiv næringspolitikk i formen blant annet såkalt IPCEI, altså Important Project of Common Interest, der det er større rom for mer enn mer aktiv stat. Og dette er ting som diskuteres nå varmt i Europa, og vi bør også følge med på det, for det er jo en dynamisk transisjon av hele det europeiske samarbeidet som vil prege oss, både direkte gjennom EØS og de andre avtalene, men også fordi våre aller nærmeste partnere selv vil bli preget av det. Så en del av de utfordringene som har vært identifisert når det gjelder for eksempel at man har falt bakpå i forhold til USA, ønsker man i EU å ta tak i, men samtidig som man ivaretar et mye større fokus på miljøstandarder, på sosiale dimensjoner, på å begrense ulikhetsutvikling og sånn, sammenlignet med USA, og det er litt av det man diskuterer da nettopp i denne Letta-rapporten. Neste taler er Ingrid Fiskå fra SV, deretter Marius Arion Nilsen. Fiskå. President, flere har i denne debatten tatt til ordet for å avslutte EØS-debatten etter Eldring-utvalgets rapport. Det blir sagt at det er urealistisk å tenke seg alternativ, annet enn EU-medlemskap, så klart, sier de som da aller helst skulle hatt Norge inn i EU. Andre ord som er brukt er at vi skal legge vekk illusjoner en gang for alle. «There is no alternative», det var det også en annen dame som sa, en nok så beryktet dame, tidligere statsminister i Storbritannia, Margaret Thatcher, som altså mente at det ikke finnes noen alternativ til markedsliberalismen. Jeg tror hun hadde vært fornøyd med å høre på flere av innleggene fra EU-tilhengerne i denne debatten. Men la meg slå fast. Eldring-rapporten og konklusjonene der kom ikke som noen overraskelse på oss som er EØS-motstandere. Det var tvert imot helt i tråd med det vi kunne forvente utifra både mandat og sammensetting. Utvalget ble ikke bedt om å greie ut alternativ til EØS, sånn som grasrota i fagbevegelsen blant annet ba om. Det er en mangel, etter SVs mening, og ikke noe som kan brukes som bevis på at debatten om alternativet til EØS nå er død. Så er det heller ikke mulig å legge EØS-debatten død, fordi det er noe som heter virkeligheten. De negative konsekvensene av EØS for arbeidslivet, for kraftpolitikken, for internasjonal solidaritet og miljø, de lar seg ikke tenke vekk eller argumentere vekk. De finnes der, og de vil presse seg på, uavhengig av hva EU- og EØS-tilhengerne her i denne salen skulle ønske seg. Men for demokratiet, for folkestyret i Norge, så vil det være et problem om de EU-lojale skulle klare å legge lokk på norsk EØS-debatt. Folkestyret er avhengig av at vi fritt og åpent kan diskutere hva vei vi vil at samfunnet skal gå. Folkestyret er avhengig av at folkets representanter tar opp de her spørsmålene og faktisk representerer ulike syn. De demokratiske problemer med EØS-avtalens tvangstrøye for det norske samfunnet, de er store nok som de er, om ikke vi i tillegg skal legge lokk på debatten. Neste taler er Marius Arion Nilsen fra Fremskrittspartiet, deretter Marit Arnstad. Nilsen. Takk, president. Jeg skal ta og adressere et par saker som ble sagt her i sted. Og det er jo at man skal føre en kunnskapsbasert diskusjon. Og det er jo ingen tvil om, det er jo vi alle opptatt av. Og vi har jo sett diskusjonen og utviklingen som har vært de siste årene i forhold til energi og i forhold til tilknytning til Europa, der det først var
kun den russiske angrepskrigen som hadde noe å si for prisene. Vi så i Norge at vi har ikke avgitt noe som helst energimakt til Europa, og det har vært masse påstander. Men sannheten er jo det at energipolitikken som føres i Europa, og som har vært ført lenge, og som planlegger å føres videre, har store negative konsekvenser for Europa, men også for Norge via vår tilknytning der. Og det mest illustrerende er jo det som ble sagt under debatten i 2022 av statsministeren under partilederuken, der statsminister Støre sa at han ikke ønsket å være statsminister for et land som begrenset krafteksporten til Europa. Dette samtidig som Tyskland med viten og vilje la ned de 6 siste kjernekraftverkene, som produserte i størrelsesorden 4 ganger mer kraft enn det vi eksporterte hvert år til Europa. Så det er en veldig varierende grad av forpliktelser og hengivende til å bistå andre land, og det er det vi ser her, og det er det vi tar til ordet for. Det er ikke alt EU kommer med som er godt for Norge, og den diskusjonen er ikke, eller det er ikke oppe til diskusjon, det underslås. Det eneste diskusjonen går på er hvor fort vi skal innføre, og hvor farlig det er hvis EU blir kritisk til at vi kommer. Egentlig så burde jo EU tatt seg et grundig kikk i speil og sett på det de kommer med selv, for det er noe sånn at i løpet av de siste årene så har EUs andel av verdens befolkning falt fra 13 til under 7%. Andelen av verdiskapning faller like fort, men det eneste som EU faktisk vokser på, det er velferdsutgifter. Og nå, med 7% av verdens befolkning, så ble det for noen år siden beregnet at EU stod for 58% av verdens velferdsutgifter. Dette er ikke bare bærekraftig oversikt. Og når vi da har en energikommissær som kommer til Norge og krever og tvinger oss til å innføre direktiver som kommer fra EU, og fremstiller det som om det er kun i Norges interesse å innføre dette, så blir det utrolig hult og falskt. Der bør vi heller gå for Islands modell, der de grundig vurderer konsekvensene av et hvert direktiv, både for Island som helhet og for islandsk næringsliv, og det hadde vært vesentlig mer gunstig, vesentlig bedre og mer fornuftig for Norge, enn å bare svelle dette helt med rått med hud og hår. Takk. Neste år får du bli siste inntegnede taler er Marit Arnstad fra Senterpartiet. Arnstad. President, det er bare noen korte kommentarer på slutten av debatten, fordi motsetningene i det her spørsmålet er jo egentlig ganske kjent, og blandes kanskje litt sammen nå, både EØS og EU-medlemskap. Det går liksom litt om hverandre. Men om det er noe som har skjedd i denne debatten, så er det kanskje at det har blitt tydeliggjort en del av de motsetningene som finnes i denne salen. De går jo på tvers av de politiske blokkene nå, egentlig. Det er liksom ulike partier innenfor ulike politiske blokker. President, det jeg nevnte i mitt innlegg om å utnytte alle mulighetene som ligger i EØS-avtalen er noe av det jeg synes er viktig, og da nevnte jeg reservasjonsretten som er en rett som jeg mener en styrke ved avtalen, men som vi da ikke har brukt. Og jeg trakk frem postdirektivet rett og slett fordi det er et eksempel på at det er mulig å sende en melding om bruk av reservasjonsretten, og det er mulig å gjøre det uten at det fører til noen fullstendig krise i forholdet mellom EU og Norge. Og så av ulike grunner, ikke minst et regjeringsskifte, så ble jo det avlyst. Men det å utnytte alle muligheter i regelverket er viktig. Så synes jeg nok i denne debatten at det blir brukt veldig mye sterke ord og sånn, men altså det er jo en pussighet med EØS-avtalen at her blir stilt overfor en avtale der vi skal godta regelverket bare fra én part i en gjensidig avtale. Altså, det er en merkverdighet. Og det forsterker jo egentlig det som var mitt hovedpoeng i mitt innlegg, nemlig det demokratiske underskuddet i EØS-avtalen. Og så synes jeg det Tybring-Gjedde sier her blir avfeid litt sånn enkelt. Altså, når vi sier at vi bør bruke vår eksport av energi til politisk gjennomslag i samarbeid med EU, så oppleves det liksom litt kjettersk, nærmest som en slags utpressing. Men både i EØS-redegjørelsen og fra Høyres representanter her i dag, så sies det jo at EU i større og større grad kobler ulike politikkområder til hverandre.
Og det er jo en samme form for dynamikk, egentlig. Men da høres det ut som om det er bare et faktum som vi må forholde oss til, og også innordne oss etter. Så må jeg si en ting, for jeg tror vi kommer til å ha mye debatt om EU/EØS og EU fremover. Det å si at den her må forholde seg til kunnskapsbasert debatt, det mener jeg skal være forsiktig med. Jeg mener jeg skal være forsiktig med å bruke det ordet om det faktum at det er ulike politiske meninger, og at den ene meningen på en måte er like legitim som enhver annen mening, og de skal være forsiktige med å bruke ordet ikke kunnskapsbasert om andre personer eller partiets politiske meninger. Neste taler er Trine Lise Sundnes fra Arbeiderpartiet, deretter Christian Tybring-Gjedde. Sundnes har hatt ordet to ganger tidligere i debatten og får anledning til en kort merknad, begrenset opphav til ett minutt. Sundnes. Takk. Jeg har ikke i løpet av denne debatten på noen måte hørt noen som har forsøkt å legge lokk på debatten, slik representanten Fiskå sier. Snarere tvert imot så har det vært mye debatt, men jeg har til gode å høre noen lansere et bærekraftig alternativ til dagens EØS-avtale. Så hører jeg at representanten Nilsen sier at energipolitikken i Europa har spilt for litt. Kanskje Tyskland kan vi diskutere om dette. Men dersom FRP mener at Norge skal ut av energimarkedet, ja, så skulle jeg likt å høre de kraftproduserende kommunenes kommentarer om hvor de så tilfelle skal selge overskuddskrafta si. Takk. Neste og foreløpig siste inntegnede taler er Christian Tybring-Gjedde fra Fremskrittspartiet. Tybring-Gjedde. Takk for det, president. Det som er jo interessant for de som er da pro-EU, og ikke kun pro-EØS som Fremskrittspartiet, de klarer ikke å peke på hva er det EØS-avtalen ikke gir oss, som de absolutt vil ha? Finnes det en eneste ting som du ikke får gjennom EØS, som du vil få gjennom EU? Bortsett fra å være til stede på alle møtene, selvsagt. Men hva er det de savner gjennom EØS-avtalen, når de samtidig skryter av EØS-avtalen og alle disse ulike forordningene som vi må slutte oss til, og de synes det er bra? Hva enda mer vil man ha med EU-medlemskap? Jeg ser ikke det. Jeg har ikke fått noen svar her i salen i dag i hele tiden. Nå har vi snakket i to timer, og ingen kan peke på ett eneste område eller ett eneste sted hvor EU vil gi oss noe mer enn det vi får gjennom EØS. Så kan man si det spørsmålet om EØS-avtalen går for langt, eller om det er ting med EØS-avtalen man kan endre. Det er jo én ting. Men vi må få argumenter for hvorfor EU er bedre enn EØS, og det får man ikke. Men de to største partiene som bytter på å sitte i utenriksdepartementet, annenhver regjering, de er veldig for dette, for det er klart deres kolleger synes dette er en god idé, og de selv synes at dette er veldig fint å være en del av denne EU-klubben. Men kom med argumenter som viser hvorfor det er bedre å være EU enn EØS. Fremskrittspartiet tror på handel, men alt det øvrige er helt irrelevant for dette, fordi vi kan innordne oss gjennom EØS-avtalen. Og jeg var inne i sted, når den belgiske ambassadøren i Norge sier at det finnes ikke noe europeisk kulturell identitet, for kulturen i Europa er fullstendig historisk helt ulik, og prøve å skape en felles europeisk identitet, det finnes ikke. Du kan ha felles verdier, men en kulturell identitet, det finnes ikke. Så som også den belgiske ambassadøren sa til oss, at det er byråkratiet vokser. Det vokser i Belgia, og det vokser i EU, av belgisk medlemskap. Og det er demokratiets iboende F-skap, nemlig at det vokser uansett. Og det vil det også gjøre hvis vi går inn i EU, skal være med i Europaparlamentet. Vi skal sitte og i Europa. Vi kommer til å sende en stor delegasjon utover det vi har i dag. Et stort byråkrati, selvsagt gjør vi det. Sverige gjør vi det. Og skal doble opp dette igjen. Vi trenger ikke flere byråkrater nå. Vi trenger handel, og det får vi gjennom EØS-avtalen. Og det burde vært tilstrekkelig for alle. Dette presset for EU er det egentlig ingen som klarer å dokumentere hvorfor det er så viktig. Vi har høy vekst i forhold til EU, vi har lave velferdsutgifter i forhold til EU, og det er altså ikke noen ting som tilsier at EU skulle være så mye bedre for Norge enn EØS-medlemskap. Neste og foreløpig siste inntegnede taler er Marius Aron Nilsen fra Fremskrittspartiet. Nilsen har hatt ordet to ganger tidligere i debatten og får anledning til en kort merknad, begrenset opphold til ett minutt. Nilsen. President.
Jeg skal kort adressere det som ble sagt fra representanten Sundnes her. Energimarkedet har spilt fallitt, og det er den påstanden står jeg ved. Og så er jo alle prognosene fremover for energikonsumet som kommer både fra Statnett og for alle planene regjeringen har i forhold til de skal ha hydrogen og batteri og alsken, så har jo man et fremtidig kraftunderskudd ganske snarlig. Så dette vil jo strengt at løse seg selv, men det er jo ikke der problemet. Vi har fremdeles god kontakt og integrasjon mot både Sverige og Nederland og andre land. Og vi sier ikke at vi skal kutte kablene sånn som du insinuerer, men vi sier at vi skal ha en regulering som ivaretar norsk forsyningssikkerhet, der vi har flere ganger foreslått å knytte det til magasinfyllingsgrad. Det vil ivareta norsk forsyningssikkerhet, og Norges verdifulle vannkraft vil kunne hjelpe Europa når de hadde behov for det. Og så bare en avsluttende kommentar med, i forhold til aktiv næringspolitikk. Det er jo et sykdomstegn i seg selv, for da har jo du forhold som er såpass ille at du er nødt til å komme inn med staten og støtte. Og det er jo energi- og klimapolitikken i stor grad som har ført behov for det. Takk. Presidenten vil minne om at innlegg skal rettes til presidenten og ikke i du-form til kolleger i salen. Neste taler er, og foreløpig siste inntegnede, er utenriksminister Espen Barth Eide. Utenriksminister Barth Eide. Takk, president. En forsøksvis kort kommentar på slutten av debatten. Det er jo svært interessant å høre på henholdsvis partiene lengst til venstre og Fremskrittspartiet kritiserer EU, fordi den ene sier da at EU er et markedsliberalt system hvor man importerer høyre politikk, og spør man FRP så er det for mye grønn, for mye velferd, for mye byråkrati som er problemet med EU. Begge kan i hvert fall ikke ha rett samtidig. Og min påstand er at ingen av dem har rett, fordi at det EU faktisk er et system som ligner relativt mye på det norske, i hvert fall sammenlignet med alle andre systemer der ute, nemlig at vi har en blandingsøkonomi som legger vekt på at markedet har mange fordeler, men blir best med litt kjærlighet og omsorg fra staten, med at man setter noen rammer og noen regler og passer på at noen andre hensyn også tas. Og det er jo slik vi styrer dette landet, og det er det de fleste er enige om, og det er egentlig det EU også forsøker å få til på et høyere nivå, altså med flere land involvert. Og det er vel egentlig det som også ligger i Eldring-utvalgets rapport, og hvis man ser på disse rapportene som nå har kommet eller utvikles i EU selv, så er det jo veldig mye spørsmål om hvordan EU tar tak i de utfordringene vi har, og Marius Aron Nilsen har påpekt noen av dem med rette, men på en måte som ivaretar de andre hensynene som de er opptatt av, og som vi er opptatt av. Og så er det altså slik at EØS-avtalen er en avtale om å ha et felles indre marked med like regler, ikke nesten like regler, men med helt like regler, men med rom for tilpasning og implementering slik det passer ulike land, på samme måte som det skjer i EU. Og det er en folkerettslig forpliktelse vi har påtatt oss. Den ble vedtatt med 3/4 flertall. Den har vært bekreftet i enhver regjering siden det. Og jeg tror etterlatt inntrykk av denne debatten er at slik kommer det til å forbli. På spørsmålet om forskjellen på medlemskap og EØS fra Tybring-Gjedde, nå har ikke vi tatt ordet for noe medlemskap. Vi står jo trygt i EØS-avtalen når regjeringen styrer på den. Men hovedforskjellen i dag er jo at man da løser problemet med det demokratiske underskuddet, fordi man vil være en del av beslutningsfatningen som medlem av det europeiske råd, representerte kommisjonen og med medlemmer av parlamentet. Man er altså med og former de beslutningene man senere implementerer. Og så har man selvfølgelig i tillegg da, hvis man vil det, felles myntenhet og en tollunion mot omverdenen. Det er de viktigste forskjellene. Men det indre markedet er, er det samme, enten man har valgt å være med gjennom EU eller gjennom EØS. Ingen flere har tegnet seg på talerlisten, og debatten i sak 4 er avsluttet. Da tar Stortinget pause frem til votering klokken 15. Stortinget går da til votering og starter først med sakene fra gårsdagens møte i Stortinget, dagsorden nummer 75. Sak 2, innstilling fra valgkomiteen. Innstillingen refereres. Som nytt medlem av Stortingets delegasjon til Nordisk Råd velges Kirsti Leirtrø. Som nye varamedlemmer av Stortingets delegasjon til Nordisk Råd velges Ragnhild Male Hartviksen og Siri Gåsemyr Staalesen. Som nytt medlem av Stortingets delegasjon for arktisk parlamentarisk samarbeid velges Tove Elise Madland. Som nytt varamedlem av Stortingets delegasjon for arktisk parlamentarisk samarbeid velges Nils Ole Fosshaug. Det anses enstemmig vedtatt. Sak 3. Innstilling fra næringskomiteen om folk, fisk og fellesskap, en kvotemelding for forutsigbarhet og rettferdig fordeling. Til denne saken er det satt frem i alt 20 forslag.
Det er forslag nummer 1-3 fra Torgeir Knag Fylkesnes på vegne av SV, Rødt, Venstre og MDG. Forslag nummer 4-14 fra Torgeir Knag Fylkesnes på vegne av SV, Rødt og MDG. Forslag nummer 15 fra Torgeir Knag Fylkesnes på vegne av SV og Rødt. Forslag nummer 16 fra Geir Jørgensen på vegne av Rødt og MDG. Forslag nummer 17-19 fra Torgeir Knag Fylkesnes på vegne av SV. Forslag nummer 20 fra Geir Adelsten Iversen på vegne av Per Olaf Lundteigen og Geir Adelsten Iversen. Under debatten har representanten Geir Adelsten Iversen foreslått at innstillingen sendes tilbake til komiteen, jf. Stortingets forretningsorden paragraf 41, første punktum. SV og Rødt har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet, for forslaget stemte 18, mot stemte 81. Dermed er forslaget forkastet. En stemte feil, ingen flere. To. Vi tar den på nytt. Vi tar den på nytt. SV og Rødt har da varslet støtte til forslaget fra Geir Adelsten Iversen om å sende innstillingen tilbake til komiteen. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitter, og de som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet, for forslaget stemte 14, mot stemte 87, dermed er forslaget forkastet. Det er snart fri nå. Forslag nummer 20 på vegne av Per Olaf Lundteigen og Geir Adelsten Iversen er opptatt. Rødt og MDG har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet, for forslaget stemte 10, mot stemte 91. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 17-19 på vegne av SV er opptatt. Rødt og MDG har varslet støtte til forslagene. De som stemmer for forslagene bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet, for forslagene stemte 16, mot stemte 85. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 16 på vegne av Rødt og MDG er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet, for forslaget stemte 6, mot stemte 95. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 15 på vegne av SV og Rødt er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet, for forslaget stemte 14, mot stemte 87. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 4-14 på vegne av SV, Rødt og MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet, for forslagene stemte 16, mot stemte 85. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 1-3 på vegne av SV, Rødt, Venstre og MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet, for forslagene stemte 19, mot stemte 82. Dermed er forslagene forkastet. Innstillingen refereres. Romertallene 1, 5, 7 og 11 er opptatt. SV, Rødt og MDG har varslet at de vil stemme imot. De som stemmer for innstillingen bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet, for innstillingen stemte 85, mot stemte 16. Dermed er innstillingen vedtatt. Romertallene 2, 3, 10, 14 og 15 er opptatt. De som stemmer imot bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Romertallene 4 og 6 er opptatt. Rødt har varslet subsidiær støtte til tilrådningen. SV har varslet at de vil stemme imot. De som stemmer for innstillingen bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet, for innstillingen stemte 86, mot stemte 9. Dermed er innstillingen vedtatt. Romertallene 8 og 9 er opptatt. Rødt har varslet at de vil stemme imot. De som stemmer for innstillingen bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet, for innstillingen stemte 92, mot stemte 5. Dermed er innstillingen vedtatt. Romertallene 12 og 13 er opptatt. Rødt har varslet subsidiær støtte til tilrådningen. SV og MDG har varslet at de vil stemme imot. De som stemmer for innstillingen bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet, for innstillingen stemte 89, mot stemte 11. Dermed er innstillingen vedtatt. Romertallene 16, 17 og 18 er opptatt. SV og Rødt har varslet at de vil stemme imot. De som stemmer for innstillingen bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Og det voteres.
Voteringen er avsluttet. For innstillingen stemte 87, mot stemte 14. Dermed innstillingen vedtatt. Romertall 19 er opptatt. Melding Stortinget 7-2023-2024, Folk, fisk og fellesskap, en kvotemelding for forutsigbarhet og rettferdig fordeling, vedlegges protokollen. SV har varslet at de vil stemme imot. De som stemmer for innstillingen bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For innstillingen stemte 90, mot stemte 9. Dermed er innstillingen vedtatt. Sak 4. Innstilling fra næringskomiteen om representantforslag om en rask omstilling av en oppdrettsnæring i krise. I denne saken er det satt frem i alt 8 forslag. Det er forslag nummer 1-4 fra Geir Jørgensen på vegne av SV, Rødt og MDG. Forslag nummer 5 og 6 fra Rasmus Hansson på vegne av SV og MDG. Forslag nummer 7 og 8 fra Alfred Jens Bjørlo på vegne av Venstre og MDG. Forslag nummer 7 og 8 på vegne av Venstre og MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 7, mot stemte 94. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 5 og 6 på vegne av SV og MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 10, mot stemte 91. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 2-4 på vegne av SV, Rødt og MDG er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 15, mot stemte 86. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 1 på vegne av SV, Rødt og MDG er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 14, mot stemte 87. Dermed er forslaget forkastet. Innstillingen refereres. Romertall 1 er opptatt. SV, Rødt, Venstre og MDG har varslet at de vil stemme imot. De som stemmer for innstillingen bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For innstillingen stemte 81, mot stemte 20. Dermed er innstillingen vedtatt. Du stemte feil? Romertall 2 er opptatt. Rødt har varslet subsidiær støtte til tilrådningen. De som stemmer imot, bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Sak 5. Innstilling fra næringskomiteen om representantforslag om endringer i markedsregulatorordningene i landbruket for å bidra til et rettferdig system som både sikrer produksjonsgrunnlag og sunn konkurranse. Til denne saken er det satt frem i alt 4 forslag. Det er forslag nummer 1-3 fra Linda Hofstad Helleland på vegne av Høyre og Venstre. Forslag nummer 4 fra Siver Bjørnstad på vegne av FRP. Forslag nummer 4 på vegne av FRP er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. Forslaget stemte 13, mot stemte 88. Dermed er forslaget forkastet. Innstillingen refereres. Dokument 891S 2023-2024. Representantforslag fra stortingsrepresentantene Bengt Rune Strifeldt, Sivert Bjørnstad og Sylvi Listhaug om endringer i markedsregulatorordningene i landbruket for å bidra til et rettferdig system som både sikrer produksjonsgrunnlag og sunn konkurranse, vedtas ikke. Det voteres alternativt mellom innstillingen og forslag nummer 1-3 fra Høyre og Venstre. FRP har varslet subsidiær tilslutning til forslagene. De som stemmer for innstillingen bruker forknapp og sitter. De som stemmer for forslagene bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For innstillingen stemte 64, for forslagene stemte 37, dermed er innstillingen vedtatt. Stortinget voterer så over sakene på dagens kart. Sak 1. Innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om representantforslag om fullfinansiering av statlig påførte utgifter til kommunene. Denne saken er det satt frem i alt 3 forslag. Det er forslag nummer 1 fra Erlend Wiborg på vegne av FRP og Rødt. Forslag nummer 2 fra Birgit Oline Kjærstad på vegne av SV og Rødt. Forslag nummer 3 fra Erlend Wiborg på vegne av FRP. Forslag nummer 2 på vegne av SV og Rødt er opptatt. MDG har varslet støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg, og det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 14, mot stemte 86. Dermed er forslaget forkastet. Forslag nummer 1 på vegne av FRP og Rødt er opptatt. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres.
Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 18, mot stemte 83. Ja. Dermed er innstillingen vedtatt. Dermed er forslaget forkastet. Innstillingen refereres. Dokument 870 S 2023-2024, representantforslag fra stortingsrepresentantene Erlend Wiborg og Dagfinn Henrik Olsen om fullfinansiering av statlig påførte utgifter til kommunene, vedtas ikke. Det voteres alternativt mellom innstillingen og forslag nummer 3 fra FRP. De som stemmer for innstillingen bruker forknapp og sitter. De som stemmer for forslaget bruker motknapp og reiser seg. Og det voteres. Noteringen er avsluttet. For innstillingen stemte 88, for forslaget stemte 13, dermed er innstillingen vedtatt. Sak 2, innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om representantforslag om tilbakekall av oppholdstillatelse og statsborgerskap. Til denne saken er det satt frem i alt 10 forslag. Det er forslag nummer 1-6 fra Tobias Drevland Lund på vegne av SV og Rødt, forslag nummer 7-10 fra Tobias Drevland Lund på vegne av SV, Rødt, Venstre, MDG og KrF. Presidenten gjør oppmerksom på at det foreligger en beriktiget person av forslagene 7-10. Forslag nummer 7-10 på vegne av SV, Rødt, Venstre, MDG og KrF er opptatt. De som stemmer for forslagene bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslagene stemte 21, mot stemte 80. Dermed er forslagene forkastet. Forslag nummer 1 på vegne av SV og Rødt er opptatt. MDG og KrF har varslet støtte til forslaget. Venstre har varslet subsidiær støtte til forslaget. De som stemmer for forslaget bruker forknapp og sitter. De som stemmer imot bruker motknapp og reiser seg. Det voteres. Voteringen er avsluttet. For forslaget stemte 21, mot stemte 79. Dermed er forslaget forkastet. Innstillingen refereres. Dokument 877 S 2023-2024. Representantforslag fra stortingsrepresentantene Birgit Oline Kjærstad og Ingvild Wetterud Stortsvik om tilbakekall av oppholdstillatelse og statsborgerskap vedtas ikke. Det voteres alternativt mellom innstillingen og forslagene nummer 2-6 fra SV og Rødt. Venstre, MDG og KrF har varslet støtte til forslagene. De som stemmer for innstillingen bruker forknapp og sitter. De som stemmer for forslagene bruker motknapp og reiser seg. Og det voteres. Voteringen er avsluttet. For innstillingen stemte 79, for forslagene stemte 21. Dermed er innstillingen vedtatt. Sak 3, innstilling fra Arbeids- og sosialkomiteen. Innstillingen refereres. Vedtak til lov om endringer i trygderettsloven, rettens sammensetning, aktiv saksstyring og krav til kjennelser. Romertallene 1 og 2 er opptatt. De som stemmer imot bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Det voteres over lovens overskrift og loven i sin helhet. De som stemmer imot bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Lovvedtaket vil bli satt opp til andregangsbehandling i et senere møte i Stortinget. Sak 4. Presidenten vil foreslå at utenriksministerens redegjørelse om viktige EU- og EØS-saker, redegjørelse holdt i Stortingets møte 23. april 2024, vedlegges protokollen. De som stemmer imot bes reise seg. Det er enstemmig vedtatt. Sak 5 er referat. Referatet er tilgjengelig i papir og på salappen. Presidenten refererer bare sakenes nummer og forslag til vedtak. 344 foreslås vedlagt protokollen, 345-347 foreslås sendt arbeids- og sosialkomiteen, 348 foreslås sendt energi- og miljøkomiteen, 349-350 foreslås sendt finanskomiteen, 351 foreslås sendt kontroll- og konstitusjonskomiteen, 352 foreslås sendt næringskomiteen som forelegger sitt utkast til innstilling for utenriks- og forsvarskomiteen til uttalelse før innstilling avgis, 353 foreslås sendt næringskomiteen. Det anses vedtatt. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ord før møtet heves? Så synes ikke. Møtet er hevet.